Velkommen til Språkdag. Her skal vi møte folk med makt, språkmakt. Folk som har ansvar for språkpolitikk, folk som interessert i språk, og folk som glad i språk. Følg med her og hør hva som blir sagt om nynorsk, om fagspråk, om engelsk påvirkning, og ikke minst også om språkloven. Dette en interaktiv sending som seg hør og bør, men dere som følger sendingen hjemme kan da også få delta. Dere kan sende inn spørsmål underveis, som blir vist på høyre siden av TV-skjermen deres, og så kommer det noen til å svare på spørsmålene underveis. Men vi skal ha første punkt på denne språkdagen. Og vi skal få vite litt mer om hvordan det står til i språkrike Norge. Hvor truet egentlig norsk? Kommer vi alle til å spike engelsk etterhvert? Eller går den språklige infrastrukturen på skinner som den skal? Får alle språkbrukerne her i landet oppfylt sine rettigheter? Nettopp dette skal direktøren i Språkrådet, Åse Vetås, fortelle oss om. Hun skal gi oss språkrikets tilstand. Kjære alle sammen. La meg begynne med å si at det norske språket står sterkt. Norsk langt unna å være utrydningstrua. Og de offisielle skriftspråkene våre, bokmål og nynorsk, hører faktisk begge til i den kategorien av språk i verden som minst trua. Begge skriftspråkene har formelle og uformelle støtte i samfunnet vårt, i skoleverket, i forvaltningen, i media og i kulturlivet. Språkdagen 2021 har fått titlen Lov laga, fordi vi har fått en helt ny språklov i Norge i år. Dette en stor og gledelig nyhet for oss alle, fordi språkloven gir oss retter som språkbrukere og bidrar til å sikre norsk som sterkt språk og i framtiden. Det ingen selvfølge. Sammen med språkloven har vi en tydelig og offensiv språkpolitikk som skal legge til rette for aktive bruk av språket vårt i hele samfunnet. På den måten bygger vi språket vårt sterkt sammen. Hovedmålet for den nye loven å trygge og ta vare på norsk og de andre språkene som Norge har et særlig ansvar for. Selv om norsk ikke trua i dag, så har vi minoritetsspråk som det. Så med språkloven får også norsk tegnspråk, de samiske språkene, kvensk, romanes og romani et vern og en lovfestet status som de har savnet tidligere. Og det flerspråklige norske samfunnet blir endelig anerkjent av lovverket. Språket en av hovedingrediensene i tjenestene fra staten, og språkvalg handler om anerkjenning og respekt. Hvis folk ikke kjenner seg sett og respekterte i kommunikasjonen med det store systemet, så blir det vanskelig å bygge den tilliten som setter så store pris på i samfunnet vårt. Språkarbeid kan hjelpe staten til å bli en enda bedre stat for innbyggerne i Norge. Språkloven tar til å gjelde fra 1. januar 2022. Ta vel imot den. På mange områder så det allerede absolutt liv laget for den nye språkloven. Interessen for et klart og forståelig språk i det offentlige har økt jevnt, og klarspråk nå et etablert fagfelt som stadig utvikler seg. Vi vet at det foregår mye bra klarspråksarbeid, både i bittesmå kommuner og i store statlige etater. Og vi har mange eksempler på at både tekster og tjenester i det offentlige har blitt bedre. Ikke minst ser vi det innenfor helsesektoren. Der pågår det en stor satsing både på klarspråk og på norske terminologi. Dette arbeidet trenger vi for at pasientene skal få gode behandling og for at vi skal kunne utvikle de helsetjenestene og den helseteknologien vi trenger i framtiden.
Men det ikke bare på helseområdet vi trenger god språkteknologi. Den teknologien helt grunnleggende for at alle de produktene og tjenestene som vi omgir oss med skal fungere på norsk. For å hjelpe utviklere med å lage produkter med norske tale og tekst, på bokmål, på nynorsk og på dialektene våre, så har staten bygd opp en bank med fritt tilgjengelige språkteknologiske grunnlagsressurser. Det trengs for å ta Norge og norsk språk inn i den digitale tidsalderen. Samtidig ser vi at teknologiutviklingen internasjonalt en av mange faktorer som truer både de små og de større språkene i Norge. Både små og middelstore språk trenger vern og politiske vilje for å overleve i den digitale tiden vi lever i. Vi ser for eksempel at norske unger og ungdommer storkonsumenter av engelskspråklig innhold på fritiden. På YouTube, TikTok og i dataspill så møter de mye mer innhold på engelsk enn på norsk. Det finnes få ordninger som sikrer språklig mangfold på disse digitale flatene. Her henger ikke kultur- og språkpolitikken med i svingene og får virke på de flatene der ungene våre bruker mye av tiden sin. Men dette handler ikke bare om teknologi heller. Det ikke noe nytt at små språk blir truet av større språk. Norsk språk har gjennom tiden vært en trussel mot minoritetsspråket våre. På samme måte som bokmål i kraft av å være så dominerende i status og bruk truer nynorsk. Og på samme måte som dominansen av engelsk har vært en trussel mot norsk. Språk havner på det viset i et hierarki som kan skape holdninger og også fordommer. For eksempel så ser vi fra tilsynet av målbruken i det offentlige at det en manglende vilje til å oppfylle kravet til veksling mellom bokmål og nynorsk i hele statsapparatet. Noen tenker kanskje at det bare et løsrevet krav som handler om å oppnå en tørre nynorsk prosent. Men det handler ikke om matematikk. Det handler om likestilling, og det handler om brukerretting og gode tjenester til innbyggerne. Vi som arbeider i staten på jobb for innbyggerne våre, og da kan vi ikke si at skriftspråket til nesten 600 000 nordmenn ikke viktig, eller at våre språkretter som ansatte viktigere enn rettene til borgerne vi betjener. Jeg også bekymret for mangelen på språkmiljø til tegnspråklige unger. Tenk deg at du som barn i skolen får en lærer som har et helt annet språk enn deg, og at den eneste språkkontakten gjennom en tolk. Ingen av de andre elevene i klassen din snakker språket ditt heller, og du har ingen å tulle og leke med i friminuttene. Sånn situasjonen for mange tegnspråklige norske unger i dag. De siste årene har nærskoleprinsippet ført til at spesialskolene for døve og hørselshemmede lagt ned. Jeg skjønner at prinsippet om inkludering i nærmiljøet godt ment, men i praksis så ser vi at dette alt for ofte fungerer dårlig. For omtrent en måned siden så var det regjeringsskifte i Norge, og den nye regjeringen la fram politikken sin i Hurdalsplattformen. Og der peker regjeringen på noe av det mest sentrale i språkloven. Norsk skal være et samfunnsbærende språk. Det betyr at det norske språket skal kunne virke og virke i alle deler av samfunnet, og det skal kunne brukes overalt. For at vi skal kunne bruke norsk i hele samfunnet, må språkpolitikken være sektorovergripende. Da må hvert departement ha ansvar for å gjennomføre politikken i sin sektor og ta språkpolitiske hensyn når de utformer egen politikk. Ut fra det som står i Hurdalsplattformen har jeg store forventninger til at innholdet i språkloven blir løftet fram i alle departementer og videre i de underliggende etatene. Og med det så vi fremme ved kjernen av språkdagen. En nøkkelsektor for å få sektoransvaret til å virke kunnskapssektoren. Derfor har vi mange fine gjester her i dag. De skal være med oss og ta debatten om hvordan språkansvaret kan forvaltes godt i kunnskapssektoren. Hvis denne sektoren ikke tar språkansvaret sitt på største alvor, så vil det få store konsekvenser, både for norsk som språk og for Norge som kunnskapsnasjon. Og ikke minst vil det få konsekvenser for den enkelte språkbrukeren. Ta for eksempel 20 år gamle Kasper.
Han skal opp til sin første universitetseksamen. Han er nervøs og vil gjerne vise frem det han kan. Mye av pensumet på engelsk, men Kasper skriver best på norsk. Nå han usikker på hva språk han skal velge på eksamen, for han mangler en del av den norske fagterminologien. Tiril, som går i andre klasse på barneskolen, vil også merke det hvis språkpolitikken ikke virker. Ungene har fått nettbrett som de bruker i skolearbeidet. Men det nok så forvirrende for Tiril at du får røde streker under noen av ordene hun skriver, selv om læreren sier at du har skrevet det riktig. Nettbrettet til Tiril forstår ikke nynorsk, og det kan bli veldig forvirrende for en 7-åring som får opplæring i skriftspråket sitt. Språkpolitikken har også konsekvenser for 5 år gamle Olve, som er hørselshemmet. Olve er tospråklig, og hjemme bruker han både norsk tegnspråk og norsk. Til neste år skal Olve begynne på skolen. Foreldrene er bekymret for hvordan det skal gå, for læreren hans kan ikke mye tegnspråk, og de ser at Olve har problemer med å henge med når han leker med jevnaldrende. Språkpolitikken har også konsekvenser for Espen Aas. Når han skal lede Dagsnytt 18, så trenger han å kunne formidle forskning og kunnskap til lytterne og seerne på norsk. Hvis det norske fagspråket ikke er utviklet, så blir det vanskelig for han og de andre i redaksjonen å gjøre jobben sin godt. Og i neste omgang så taper vi alle sammen, fordi vi går glipp av debatter som er viktige for hele det norske samfunnet. Jeg håper dagen i dag vil vise oss at språkpolitikk er både relevante, interessante og underholdende. Men aller mest håper jeg at du som følger med på denne sendingen får reflektere over hvor viktig språkpolitikken er i ditt liv. De språklige rettene kommer ikke av seg selv. De kommer med språkpolitiske vilje, språklige bevissthet, sterke holdninger og tydelige føringer. Dette er vår jobb å få til sammen. Ok, takk for at du tenker på alle. Vi skal snart få en liten innføring i språkloven også, vet oss, men la oss være positive. Hva er det beste med loven? Det er jo veldig mange gode ting med loven. For å si det sånn, så er det nok de som er brukere av norsk tegnspråk som var de aller gladeste den dagen loven ble vedtatt. For de har strevt med å få offentligheten til å forstå at språket deres er et fullverdig norsk språk på linje med de andre norske språkene. Men det er mye å glede seg over. Ok, men hvor stor virkning får da loven, tror du? Jeg tror at vi skal få alle som har en jobb å gjøre her til å skjønne at den jobben skal gjøres både til glede for innbyggerne og at han faktisk kan gjøre deres egen jobb enklere. Ok. Vi skal få høre mer om språkloven nå, for hva betyr den for deg? Hvilke rettigheter har du, og har du kanskje også noen plikter? Vel, da er det lurt å følge med nå, for nå skal vi få en innføring i loven av jurist Sofie Høgestøl, som tar deg gjennom språkloven på 1, 2, 3. Tusen takk for det, Espen, og tusen takk for at vi kommer her i dag og nerde litt om språk. Jeg skal da snakke om denne fantastiske nye språkloven som vi har fått. Den ble vedtatt av Stortinget i år, ble fremlagt i 2020 og kommer til å tre i kraft 1. januar 2022. Og da tenker jeg at det er naturlig å vise dere hvordan denne loven ser ut hvis dere går inn på lovdata, som da er selve kilden for jussen for oss som er jurister. Men den er også offentlig tilgjengelig for alle. Så hvis man går inn og ser på lovdata, så ser språkloven sånn ut. Og da vil man se at det er en ganske kort lov. Den har 22 paragrafer, men det er ganske mye kraft som ligger i de 22 paragrafene. Og jeg kommer til å trekke frem 2-3 av disse i dag, som jeg tenker er spesielt viktige. Men før vi går inn og ser på selve loven, så tenker jeg at hvis vi skal gjøre språklov på 1, 2, 3, så er det viktig at vi begynner med å se på hvorfor vi fikk en språklov. Og for å se på svaret på det, så skal jeg faktisk sitere lovproposisjonen som kom med denne loven. Og i den lovproposisjonen så står det at språk er den viktigste fellesmarkøren vi har. Vi er historien vår, og vi er samtiden vår. Og det å forstå både historie og samtida gjør oss i stand til å forme en felles fremtid.
Ikke for at vi alltid skal være enige om alt, men nettopp fordi språket en fellesnevner og et utgangspunkt for diskusjoner og samtaler som utvikler samfunnet videre. For å si det på et lettere språk, så språk viktig, for det vår fellesmarkør. Det det som gjør oss til et samfunn. Det det som får oss til å henge sammen, og det sånn vi utvikler oss i fellesskap. Det handler jo også om demokrati. Det en viktig samfunnsinfrastruktur, rett og slett. Og det jo noe som går igjen hvis du leser forarbeidene til denne loven, at språk rett og slett infrastruktur. Og det å ha et felles språk, det handler da om demokrati, det handler om deltakelse, og det handler om myndiggjøring for den enkelte. For hvis du ikke får informasjon på et klarspråk som du forstår, i en målform som du behersker, så det vanskelig å være myndig i sitt eget liv. Så det de store tingene som gjør at vi har fått en språklov. Og så det jo, som Åse sa, fordi at det norske språket, selv om det står veldig sterkt, under press. Og da særlig press for engelsk. Og derfor så mente Kulturdepartementet i 2018, da de la fram kulturmeldingen sin, at det var viktig at man satset på å få en språklov. Og da skrev de den meldingen at språklov og språkmelding som grunnlag for å sikre at norsk språk holder på posisjonen som et fullverdig samfunnsbærende språk i Norge, og definere ansvaret for å verne og styrke samisk, det nasjonale minoritetsspråket og tegnspråket, var noe man trengte. Og derfor begynte man å utrede en ny norsk språklov. Og i det sitatet fra Kulturdepartementet, så får vi også det som hovedformålene på mange måter med å innføre en språklov i Norge. Og det først og fremst å sikre norsk som samfunnsbærende språk i Norge, og for det andre å styrke de nasjonale minoritetsspråkene vi har i Norge. Og hvis vi har de to formålene i mente, så ser vi at man tok de rett inn i formålsparagrafen. Og den første delen av loven jeg har lyst til å fremheve i dag. Denne formålsparagrafen kommer vi til å se mye brukt fremover, tror jeg. Og hvis vi ser første leddet av formålsparagrafen, det da altså første paragrafet, så ser vi at de to målene kommer tydelig frem i språktesten. Så, dette første steget i språkloven 1, 2, 3, for å oppsummere det. Loven skal sikre norsk som fellesspråk, et samfunnsbærende språk, og derfor trenger vi en egen språklov. Og den har to formål. Det altså det å sikre norsk som et samfunnsbærende språk, og å sikre minoritetsspråk. Og sånn sett så vil jo en del folk si at det ikke så mye nytt i språkloven, at det på mange måter en fortsettelse av den språkpolitikken vi har hatt i Norge så langt. Men da vil jo jeg som jurist si at politikk som lov bare at den politikken har blitt nedfelt to ganger av Stortinget når de har votert over det, og den faktisk rettskraftig. Så jeg vil si at loven litt bedre enn bare å ha politikk. For det jo nå noe som kommer til å binde våre myndigheter fremover. Så hvis det en ting jeg vil du skal ta ut av den første delen, så det at språkloven en viktig konkretisering av våre språklige rettigheter. Og de pliktene som det offentlige har for å ivareta vårt språk. Og da vi jo videre på den andre delen av språkloven 1, 2 og 3. Og det hvem har rettigheter? For når jeg snakker om rettigheter, så må man ha to ting. Man må ha et rettighetssubjekt, det hvem som får rettigheter via loven. Og så må man ha et pliktsubjekt, hvem som får plikter på bakgrunn av loven. Vi skal snakke om hvem som har rettigheter først. Og da det gode nyheter. For det egentlig alle oss som får rettigheter under denne loven. Dette en lov som skal gjelde oss alle. Den gir oss alle rettigheter. Og på den måten så setter jo loven språkbrukeren i sentrum. Det vi som skal, denne loven handler jo om oss og vårt felles språk. Men loven gir jo da også ulike språklige flertall og mindretall rettigheter. Og det denne miksen mellom flertallsspråk og mindretallsspråk som vi skal snakke om i veien videre. Og hvis vi går tilbake til denne formålsparagrafen, så ser vi jo, som sagt, i første ledd igjen, at det denne miksen mellom at man på den ene siden skal sikre hovedspråkene, men også minoritetsspråkene, som en viktig del av loven. Og det betyr at de som har rettigheter denne loven, jo alle de som behersker de språkformene. Og da vil jeg jo som jurist også trekke inn grunnloven. For det at hvis du ser på grunnlovens paragraf 100, det mye i grunnlovens paragraf 100, det ytringsfrihetsparagrafen. Men helt nederst i sjette ledd, så står det at staten skal legge til rette for et opplyst offentlig ordskifte. Og det jo en rett som vi alle har til at staten skal sikre et ytrings,
rom da, for oss. Og en viktig del av det jo språk. Så for meg jo også språkloven med på å konkretisere den biten av ytringsfriheten. Og i formålsparagrafen, hvis vi ser tilbake på dette første leddet, så kanskje nøkkelordet her at det blir lovfestet at norsk språk skal være et samfunnsbærende språk. Og det betyr at norsk skal kunne brukes på alle samfunnsområder og til alle formål. Og det ser vi også tydelig i paragraf 4, som den andre paragrafen jeg skal trekke frem i denne loven. Og der står det tydelig at norsk nasjonalt hovedspråk i Norge. Og det jo ikke en stor overraskelse, men det var jo ikke konkretisert i lovform før. Så det kanskje en av de viktigste tingene som skjer i denne loven, at vi får tydeliggjort gjennom loven vår hva som vårt hovedspråk i Norge. Og vi får styrket tilgangen på, på norsk språk i alle samfunnsområder. Og hva det, betyr det for oss som har rettigheter til denne loven? Vel, det betyr at hvis du for eksempel en universitetsstudent, og du får en eksamen på bokmål, men som ikke tilgjengelig på nynorsk, så vil jo det være i strid med denne paragrafen her. Eller engelsk, for den slags skyld. Vi skal komme tilbake til engelsk litt senere. Det vil da være i strid med formålet til språkloven. Det andre å legge merke til i paragraf 4 jo det at den så tydelig på at bokmål og nynorsk likeverdige språk. Det veldig viktig. Og at det skal kunne brukes i hele landet på alle saksfelt. Så når jeg skrev eksamen i strafferett forrige uke, så var det ikke, da kunne ikke jeg bare reservere meg mot å også lage en nynorsk versjon til den eksamen. Det vil også bli tydeliggjort under denne loven her. Og på den måten utvider man virkeområdet til det som var målloven som var det vi hadde før. Hva betyr det for oss? Jo, det betyr at offentlige organer må legge til rette for at vi får bruke begge språk. Og da er det naturlig, nå har vi snakket om hovedspråkene, og da er det jo naturlig at vi går tilbake til denne formålsparagrafen første ledd her, og går tilbake til disse minoritetsspråkene som formålsparagrafen også tar sikte på. Og hvis dere går lenger ned i loven, så ser dere at den konkretiserer, eller formålsparagrafen blir konkretisert gjennom disse tre paragrafene her i loven. Og fra mitt perspektiv så dette kjempeviktig, for det at vi har jo menneskerettigheter og folkerettslige forpliktelser til urfolk som bor i Norge. Og språkloven jo med på å konkretisere det. Hva det betyr for eksempel samisk språk, at vi har fått en språklov, og tegnspråk, og andre nasjonale minoritetsspråk som kvensk, romani og romanes. Det faktisk en menneskerett urfolk har til å kunne uttrykke seg på sitt språk. Så her ligger det rett og slett for oss som rettighetshavere en viktig konkretisering av hvilken menneskerettigheter vi har. Og på den måten så må jo denne loven ses på som et veldig klart uttrykk for en språkpolitikk som bryter med å ta avstand fra den gamle fornorskningspolitikken. Som sagt, det jo en veldig viktig del av det, og en viktig menneskerett, rett og slett, å kunne uttrykke seg på det språket man har som urfolk. Så, språklig og kulturelt mangfold må ses på som en verdi i stedet for en trussel i denne loven her. Så den røde tråden jo da i denne andre delen, at vi alle får styrket eller tydeliggjort rettighetene våre under denne loven for forskjellige språksamfunn som skal kunne bruke og møte språket sitt med det offentlige. Så det kanskje det jeg vil at du skal ta ut av denne andre delen av språkloven på 1, 2, 3. Det at du har språkrettigheter under denne loven her. Og det blir veldig spennende å se hvordan de språkrettighetene kommer til å bli opprettholdt. For da har vi jo konkretisert hvilken rettigheter du har. Men da spørsmålet, hvem det som skal opprettholde de rettighetene? Og da blir neste spørsmålet, hvem det som har plikter under denne loven her? Og det enkle svaret på det ser vi jo allerede i formålsparagrafen. Hvis vi går ned til den andre ledd her, den andre paragrafen, så ser vi jo veldig tydelig hvem som pliktinnehaver overfor disse rettighetene, og det jo det offentlige. Og det kanskje en viktig presisering at privatrettslige subjekter har ikke rettigheter, eller har ikke plikter under denne loven her. Det det offentlige som hovedformålet. Når det sagt, så tenker man jo at hvis det offentlige går foran, så vil jo private aktører også følge etter. Og da jo spørsmålet, hvem offentlige organer? Og det kan være så mangt. Det jo da selvfølgelig alle offentlige statlige organer, eller fylkeskommuner, kommuner, selvstendige rettssubjekter som knyttet til staten, som for eksempel Universitetet i Oslo, og alle andre offentlige organer. Så dette ganske mange som får plikter under denne nye loven.
Og etter både formålsparagrafen og paragraf 4 om norsk språk, så betyr det for eksempel at alle offentlige organer skal styrke norsk som samfunnsbærende språk. Og legge til rette for bruk av nynorsk og bokmål i alle deler av samfunnet. Så med andre ord, hvis du ser på og er offentlig ansatt, så angår denne loven deg. Det er du som skal ha plikter under denne loven. Og da snakker jeg også til meg selv. Dette fordi offentlige organer har et lovpålagt ansvar, som vi ser i annet ledd her, til å ikke bare bruke disse språkformene, men også til å utvikle og styrke dem. Og det er to ganske viktige ord. Og hva betyr det? Jo, det å styrke norsk for eksempel betyr at norsk skal økes i bruk. Loven skal bidra til at det norske språk erobrer domene fra for eksempel engelsk. Som for eksempel i for eksempel da, Universitetet i Oslo. Det har jo vært en fagdebatt om dette det siste. Det kan vi komme tilbake til. Videre skal offentlige organer også verne og fremme de nasjonale minoritetsspråkene som jeg snakket om i sted. Og til slutt så vil jeg bare, nå runder vi her, men så vil jeg bare nevne et veldig viktig prinsipp, og det er sektorprinsippet. Og sektorprinsippet, det betyr enkelt og greit at det er departementene som har ansvar innenfor sitt fagområde, innenfor sitt saksområde, sin sektor, og faktisk passer på at denne loven blir fulgt. Og det er en sektorprinsippet, er noe vi ser ganske mange andre lover av denne typen i Norge. Så det betyr at hvis du sitter i et departement, så har du rett og slett sektoransvar for å gjennomføre språkpolitikken i lys av den loven på nyåret. Så, vi skal diskutere sektoransvar ganske mye i dag, for det betyr jo at det er i sektorene det viktige arbeidet skjer. Men, jeg vil kanskje at vi skal runde av med en siste ting, for det at en av de tingene jeg ofte blir spurt om er jo, hva skjer hvis jeg ikke følger loven? Og det er et viktig spørsmål her. Hva skjer hvis man ikke føler seg etter de paragrafene jeg viste deg nå? Vel, per i dag så er det ikke noen sanksjonsmyndigheter som er lagt opp i den nye loven. Men det er gode nyheter. Og det er jo at Språkrådet får en styrket posisjon i kraft av denne loven her. Språkrådet får et forsterket mandat og en tydeligere rolle, og de skal rett og slett føre tilsyn med at statsorganene følger denne loven her. Og hvis du er departementsansatt, så har du, eller universitetsansatt, eller jobber i det offentlige, så har du faktisk en opplysningsplikt overfor Språkrådet. Det betyr at hvis Språkrådet banker på og ønsker å føre tilsyn på et eller annet innenfor din sektor, så må du faktisk utgi informasjon som de ettersøker. Så det betyr at selv om ikke denne loven kommer med tydelige sanksjonsmyndigheter, så er det jo Språkrådet som vil være tilsynsorgan. Og det blir veldig spennende, eller jeg er spent på hvordan Språkrådet kommer til å forme den rollen fremover. Så de får da hjemmel til å føre tilsyn med at statsorganene rett og slett gjennomfører denne loven her. Og jeg tror at det kommer til å bli veldig spennende å se på hvordan det skjer fremover. For det er jo kanskje, dette er jo en ny lov, den trer i kraft i januar. Og da er det jo alltid, for man kan sitte der og utrede en lov, man kan skrive en lov, man kan få den gjennom Stortinget, men så skal jo loven praktiseres. Det er jo egentlig der det viktige og spennende arbeidet begynner. Og det begynner i januar. Og det begynner med alle dere som er departementsansatt som ser på og skal ha dette sektoransvaret som dere har hatt før, men er tydeliggjort her. Og så er det jo også oss som språkbrukere som har rettigheter, som vi også må være påpasselige på å faktisk kreve. Hvis vi har studenter på universitet som ikke får nynorsk for eksempel eksamen, så kan de komme med språkloven og si at det har jeg faktisk rett på. Og så må vi følge det. Så mitt siste budskap til dere er at språkloven 1, 2, 3 har bare begynt nå. Det er en viktig lov der du har rettigheter, der det offentlige har plikter, og den skal praktiseres fra 1. januar 2022. Tusen takk for meg. Ja, så langt språkloven på 1, 2, 3, men vi gir oss ikke med den helt ennå. For Sofie Høgesøl har tatt plass her hos meg. La gå, språkloven kommer, la gå, språkloven er viktig, men kommer jeg til å merke noen forskjell? Det er det store spørsmålet, men som jeg sa, for det første så jeg liker jo å tro at vi merker når nye lover blir innført. Som jurist da, så liker jeg å tro at vi merker nye lover når de først blir innført. Men så er det jo også det at vi må ta loven i bruk. Det er kanskje noe av det viktigste. At vi faktisk aktiviserer den gode jussen som nå ligger i denne loven. Og det
jeg har jo ganske stor tro på at det kommer språkrådet til å gjøre i og med at de kommer til å ha denne tilsynsfunksjonen de får under loven. Språkdirektøren skal få svare på det om litt, men du var inne på det på slutten av innlegget ditt, Sofie. Dette jo en språklov, men det jo ikke en straffelov. Nei. Og det ingen egentlige sanksjonsmuligheter, så hvis man vil la være å følge den, hva da? Nei, og det jeg vil jo si at det jo flere lover hvor det ikke straffbart å bryte dem. De aller fleste lover får du ikke straff hvis du bryter dem i Norge. Så det faktisk situasjonen for de aller fleste, eller ganske mange av de lovene vi har her i landet. Så det ikke unormalt. Men det andre jo at dette en helt ny lov. Jeg tror det viktig at når du innfører den type lovverk, at man ikke, at man gjør det gradvis. Denne loven skal jo praktiseres noen år nå. Hvis man ser at offentlige myndigheter ikke følger loven, så vil det jo bli et politisk spørsmål om man da skal vedta sterkere sanksjonsmyndigheter inn i loven. Men som jurist så liker jeg at man gjør ting litt gradvis, om man først innfører en lov, ser om den fungerer etter det formålet man har satt, og så heller supplerer den loven videre hvis man ser at det ikke fungerer. La oss forsøke å sette det litt ut i dagliglivet da, og så vet vi oss hvis jeg da får et offentlig dokument på feil målform, eller jeg mener det noe annet som ikke riktig. Hva gjør jeg da? Da det viktig at du som innbygger gjør den statsetaten eller den offentlige etaten oppmerksomme på det. Og veldig gjerne med en kopi til oss i Språkrådet, for hvis vi ser at det der er etater som strever med å holde pliktene sine, så må jo vi da veilede de i hvordan de skal kunne bli gode tjenere for borgerne og på det språklige området. Så her bør alle som opplever språklige urett gjøre den etaten det gjelder oppmerksomme på det. Så er det jo ikke sånn at selv om vi nå får en språklov, så har det jo ikke vært et totalt språkanarki i Norge, men poenget er vel snarere at man ikke har etterlevd de fastlagte momentene i språkpolitikken. Men hvis man ikke har brydd seg om det tidligere, har du så stort håp om at det vil endre seg bare fordi politikken nå er skrevet ned i en lov? Ja, det der vi jo ønsker å vise hele det offentlige hva slags vidunderlige ting som kan skje hvis de følger språkloven. De får fornøyde innbyggere som opplever å bli tatt på alvor med det språket de møter staten eller det offentlige med. Helsekøene kan bli kortere hvis folk skjønner de beskjedene som står i innkallingsbrevet til spesialistundersøkelser. Studentene våre kan bli mer kompetente fagutøvere hvis de får tilgang til det språket de skal bruke i yrkesutøvelsen og så videre. Så vår jobb i første omgang blir jo rett og slett å vise frem til hele staten hvor mange bra ting som vil skje hvis vi tar språk på alvor. Kanskje det hjelper å vise til at man kan spare penger og korte køer. Men vi snakker jo om noen lange ord med mye konsonanter som sektorovergripende, sektoransvar. Hva betyr det? Ja, det betyr jo enkelt og greit at alle deler av det offentlige skal ta sin del av det språkpolitiske ansvaret på samme måte som alle deler av det offentlige skal ta ansvar for likestilling, for eksempel. Og så gjelder det da å ha en plan for hvordan en kan ta det ansvaret på sin måte og i sin sektor. Men tilbake til juristen da, Høgestøl, hvordan virker da et sånt overordnet lovverk? Vi har jo det i naturmangfoldsloven for eksempel, og på likestillingsfeltet som ble nevnt, og det virker jo, jeg satt i universitetsstyret til UiO i to perioder, da jeg var stipendiat, og det virker jo slik at da må jo man rapportere, man blir jo spurt, hva gjør du sånn, innenfor din sektor på dette feltet? Og så måtte vi rapportere til KD, kunnskapsdepartementet, hva vi gjorde på likestillingsfeltet. Og det høres jo kanskje litt tamt ut, men det var jo diskusjoner vi hadde i styret, da måtte vi jo være bevisst på hvilken politikk vi førte internt på det feltet. Du må vise at du følger loven. Hovedsakelig. Men det betyr jo at hvis du i en departementsansatt, så må du ha, du må sitte der og tenke, hva er språkpolitikken vår? Hvordan skal vi gjennomføre det i sektoren vår? Hva trengs i sektoren vår? Og det er jo derfor man har sektoransvar, for det vil jo se litt forskjellig ut, for eksempel på kulturfeltet, enn for eksempel kunnskapsfeltet.
Og derfor tror jeg det nyttig å ha sektoransvar, for da kan departementet og de andre statlige organene justere politikken etter, eller den språkpolitikken de fører etter det som behovet i sin sektor. Mm. Så kommer det da en ny lov da inn i lovverket vårt, og så skal det, som vi glad å si, implementeres. Men så det jo forskjell da, om du et kunnskapsdepartement, eller om det noe helt annet. Så hvordan skal dette på en måte kiles inn i de offentlige institusjonene? Du har jo også muligheten til å... for eksempel i min sektor da, så står det jo allerede i universitets- og høyskoleloven i paragraf 1-7, at universitet og høyskole har ansvar for å likeholde og videreutvikle norsk fagspråk. Så du har jo allerede enkeltbestemmelser i særlovgivningen for de sektorene, som da vil samspille med språkloven. For da må jo denne delen av universitets- og høyskoleloven leses i tråd, sånn rettslig, med det som står i språkloven. Så det vil jo tydelig gjøre det rettslige ansvaret. Så tenker jeg det spennende å se at man så tydelig på at denne videreutviklingselementet, hva betyr det? Og det jo veldig viktig, at dette jo kanskje den hetste debatten innenfor min sektor. Hva betyr det at vi skal videreutvikle norske språk? Har vi lagt til rette for at forskere ønsker å publisere på norsk? Har vi lagt til rette for at vi ønsker å skrive fagbøker? Og ikke minst undervisningsbøker på norsk? Det har jo vært en stor debatt om folkeretten og norske akademikere siste ukene i min sektor. Og dette går jo rett i kjernen på den debatten. For jeg merker jo selv at det mye lettere for meg å publisere på engelsk. Jeg får veldig lite igjen for å publisere på norsk. Men jeg vet jo at det da man videreutvikler det norske fagspråket. Jeg tror kanskje noe av det viktige jeg har gjort som forsker har vært å finne ut av hva riktig juridisk terminologi på fremmedkriger? Hva burde det være på norsk? Og så prøve seg frem på å finne ut av det. Men det jo ikke noe du får uttelling for som forsker. Og det blir jo en interessant insentivdiskusjon da, i min sektor. Man stiller seg spørsmålet, hva i det for meg? Og mange vil jo si, ja, men det så byråkratisk som ting og hvis vi skal etterleve en lov ved å vise at vi følger loven, hvor blir begeistringen av? Begeistringen må en jo hente ut fra de gode resultatene, og det jo ikke sånn at en som statsansatt kan ha hverken sin egen språkpolitikk eller sin egen likestillingspolitikk. Vi skal tjene innbyggerne våre, og da må vi lytte til og ta utgangspunkt i det som er bestemt at vi skal gjøre. Så jeg tror vel ikke først og fremst at den systematiske språkpolitikken blir til gjennom at enkeltpersoner synes det gøy å etterleve. Dette noe vi må gjøre sammen. Så det mange forvaltningsnivåer i Norge, fra kommunene, fylkeskommunene med sine videregående skolene, og så har vi jo da staten og departementen. Hvis vi begynner fra toppen da, og ser litt nedover, hva må for eksempel kunnskapsdepartementet sette i gang for å vise at hallo, nå har vi en ny språklov? Ja, kunnskapsdepartementet må lage seg en plan for hvordan de skal fylle denne loven i hele sektoren. Og de må også da passe på at alle direktorater og alle statsorganer som ligger under det departementsområdet er med og bidrar på sin måte. Det må tematiseres. Det alltid et lederansvar, og det må alle som ledere, enten de i departementet eller de i underliggende direktorater og etater, tenker på. Også må det være et tema. Det må, som Sofie sier, være noe en diskuterer i universitetsstyret. Noe som en faktisk tar med i vurderingene av hvor godt det har gått gjennom året med den virksomheten som en styrer og som en skal utvikle. Det blir spennende. Jurister er kanskje alltid litt ekstra spent når det kommer nye lover. Takk skal du ha, Sofie Høgestøl, jurist og språkdirektør Åse Vetås. Vi skal ut og reise. Vi skal til Øystese ved Hardangerfjorden, og så skal vi ha en debatt om nynorsk på scenen. Ønsker at markeringen i dag bare skulle være en markering for at det 50 år siden læremiddelaksjonen som startet her på Øystese. Men læremiddelsatio fremleis 50 år senere, ikke vunnen, ikke i praksis.
Så derfor så må jeg så nærme meg 70 stå her I dag og konstatere at det fører kampen på samme vis og samme kamp som jeg var med og førte I 1971. Og problemet med nynorske opplæringen finnes fortsatt. Vi får ikke bøkene våre på nynorsk I tide. Vi får ikke digitale læremiddel på vårt målføre. Dette viktige saker vi må fortsette å kjempe for. De viktigste kravene I aksjonene I 1971, det var de samme som I dag faktisk. Det var nynorske læremiddel til samme tid og pris som bokmålslæremiddel. Sånn at når kravene de samme I dag som I 1971, så sier det noe om at en må være utålmodig, tålmodige. Og tenke at den skal vinne frem til slutt. Når elevene ikke får sitt skolemateriell på nynorsk, om de elever som har nynorsk om sitt språk, da viser lærerne, skolen og hele landet at nynorsken mindre verdt enn bokmålen. Nynorske elevene føler allerede et sterkt press på det her. Og det en av de grunnene til at veldig mange nynorske elever I dag velger å skifte over til bokmål. Som gjør at et fantastisk språk som har vært utrolig viktig for norsk historie, går tapt. I det digitale klasserommet så det en utfordring for nynorske elever at det veldig mye av fagstoffet som på bokmål. Konsekvensen for nynorsken jo da at den taper terreng. Vi får færre nynorskbrukere. Dette jo de som skal ta nynorsken. Nynorske språket videre. Og det ganske alvorlige konsekvenser. Svært leit at halvparten av nynorske elevene I Hordaland fylke, eller gamle Hordaland fylke, byter skriftspråk fra grunnskolen til de går ut av den videregående skolen. Og der tror jeg mye til skulde kviler på lærerne som underviser på bokmål. Og ikke gir dem den støtte og hjelp som de fortjener. Elever som har hatt nynorsk I grunnskolen, de forlater nynorsken når de begynner på en byskole. Så der har vi en jobb å gjøre I forhold til å motivere og legge til rette for at de skal kunne fortsette å ha nynorsk. Og så det jo en utfordring for mange med å få oppgaver på bokmål, og så skal du da svare på nynorsk, og så blir det et slags sånn hybridspråk av bokmål og nynorsk, som også kan føre til at skriftspråket blir svekket fordi at det blir en blanding. Politikerne teker fremdeles ikke dette ansvaret på alvor. Det ser vi også nå med den nye opplæringsloven. Så vet ikke elevene sine rettigheter I varetektene. Nynorsk må ikke vite et fremmedspråk. Og så det jo bare småpenger det dreier seg om. Dette som skal til for å holde opp språklig jamstilling når det gjelder læremiddel, enten det I papirutgave eller digitale. Ikke gi opp, vil jeg si. Det nytter. Dette en kamp som vi skal stå på til dess rettferdighet oppnådd. Det jeg vil si til ungdom og lærere som kjemper kampen I dag, det ikke gi dere, stå på, vær utholdmodige, men utholdende. Så det sånn at over 70 000 elever har nynorsk som hovedmål I grunnskolen, og over 500 000 elever skal ha det som sidemål. Men har de elevene det de trenger for å få en god nok nynorsk opplæring? La oss gå tilbake til språkloven igjen. Den sier at det offentlige har et særskilt ansvar for å fremme nynorsk som det minst brukte skriftspråket. Og opplæringsloven, altså en annen lov, sier at alle elever har rett til opplæring og på sitt skriftspråk. Så hvorfor ser vi da scener som vi akkurat har sett på filmen her? Hva problemet? Vi skal ha debatt. Og jeg begynner med deg, Liv Astrid Skåre Langnes. Du høyskolelektor og arbeider ved Nasjonalt senter for nynorsk i opplæringen. Du har erfaring som lærer fra både barneskole og ungdomsskole. Og hvis vi starter med det digitale klasserommet for nynorskelevene, hvordan det? Ja,
Digitaliseringen av skolen har gjort at nynorskelevene ser mindre nynorsk i skolen enn noen gang tidligere. Veldig mye gode læringsressurser finnes bare på bokmål. Læringsplattformer som er mye brukt, som Shobi og Google, de er på bokmål. Og også veldig mye brukte verktøy for skriving og skrivestøtte. De finnes det, ja, noen av dem støtter ikke nynorsk i det hele, og noen av dem har veldig dårlig nynorsk støtte. Men dette er jo ikke bare digitale læringsmidler vi bruker, det er jo da nynorsk gjennom de andre virkemidler vi bruker, så har det så mye å si. Ja, nei, dessverre, det er ikke så enkelt, for digitaliseringen av skolen gjør jo at lærebøker og papirbaserte læremidler har jo mye mindre plass i skolen nå enn tidligere. Og i tillegg så har vi fått ny læreplan, og det har jo gjort at skolene har fått behov for nye lærebøker. Men mange skoler har ikke kjøpt inn nye læreverk til den nye læreplanen. Så derfor nå trenger vi, mange skoler har en sånn hybridløsning med litt lærebøker, litt læringsressurser, de bruker læringsplattformen, de lager litt selv, de henter litt fra nettet. Så nå trenger vi at parallellitetskravet også omfatter læringsressurser og skrivestøtte. Og i forslaget til ny opplæringslov så er det litt sånn ullent da, om dette skal omfatte det. Og det kommer ikke noe under læremiddeldefinisjonen helt og fullt. Men hvis vi skal få lov til å være deg noen sekunder da, hvis du skulle gått inn i et klasserom i morgen tidlig, eller etter å ha vært her, hva er det du trenger? Ja, jeg ville i hvert fall trengt at elevene må ha nynorske skriveverktøy. Gode skriveverktøy som støtter nynorsk, som er gode nok i nynorsk, og skrivestøtte som er gode nok i nynorsk. Læringsplattformene må være på nynorsk, og også læringsressurser. Det er så mye gode læringsressurser som bare er på bokmål. De også må være på nynorsk, og så må du selvsagt ha læremiddel tidsnok på nynorsk, at de ikke kommer lenge etterpå, sånn som det ofte blir gjort. Og man trenger sentrale føringer, for sånn som det er noe så mye av ansvaret ligger på den enkelte lærer, og det må gå store omveier for å få gitt elevene det de trenger. Så ja, lærerne er mye de skal bruke tiden sin på. Det vet vi, men dette er jo da nynorske elevene, de som har det som sitt hovedmål. Er det så farlig om de i tillegg da indirekt også blir gode i bokmål? Ja, men det er de. De møter så mye bokmål utenom skolen. Skolen er en så viktig arena for at de skal lære nynorsk. Og det er teorier om lesing og skriving om, som ser på sammenhengen mellom disse, viser at klare sammenhenger mellom leseeksponering og skriveferdigheter. Og så ser man også igjen, hvis man kan se på elever som bytter fra nynorsk til bokmål, så er det veldig mange som sier at opplevelsen av at de ikke mestrer skriftspråket er en stor grunn til at de velger å bytte. Og også bokmålselevene vil jo ha stor glede av at når de skal lære sidemålet, av at det er mer tekster og bedre skrivestøtte på nynorsk. Kristin Takom Rekve, du er leder for grunnskolene i Voss Herad. Det er dere i kommunen som da eier skolene, som har ansvar for å kjøpe inn læremidler til skolen, som vi akkurat har vært innom. Er det vanskelig å kjøpe inn det dere trenger? Ja, i hvert fall sånn som situasjonen er nå, så er det ganske krevende. Vi er jo opptatt av at vi skal kjøpe inn gode læremidler, både digitale og analoge. Men da vi opplever det at forlagene de prioriterer ikke nynorsken og nynorskversjonen like høyt som bokmålsversjonene. Og da opplever vi en form for diskriminering egentlig, som er ganske problematisk. Så vi mener at det bør være mer styring fra nasjonalt hold om å sikre at både bokmålsversjonene og nynorskversjonene blir produsert og kommer ut samtidig. Spesielt nå ser vi det viktig under fagfornyingen, og der vi kjøper mye digital. Vi kjøper mye læremiddel,
og det stort behov for supplering av læreverk. Da det viktig at vi kan vurdere både bokmål og nynorsk, at de blir vurdert på lik linje. Men det jeg da ikke helt skjønner, fordi dere jo kunde, en stor kunde. Kommunene bruker masse penger på læremidler. Nå det ikke noen forlag her som kan svare, men du kan jo svare. Altså, hvis en stor kunde som kommunen sier at, nei, men hør nå her, altså, dette det vi vil kjøpe, da må dere tilby oss det. Forbrukermakt, som det så kalles. Vi mener jo at kommunene og fylkeskommunene kanskje ikke sterker nok alene. Vi opplever nok da at de som produserer læremidlene, de prioriterer nynorsken lågere, og det det nynorske elevene som taper på. Så da kan du si for forlagene, mener du? Jeg tenker jo at det viktig å få forlagene til å produsere de samme bøkene samtidig og presentere de samtidig. Fordi at sånn som situasjonen i dag, så opplever jo vi at kommunene må velge mellom kanskje de beste læringsressursene og de læringsressursene som på nynorsk, og sånn synes jeg ikke vi at det skal være. Men hvis du kan svare kort på det, har dere sagt godt nok ifra? Det vil jo alltid være en vurdering. Vi mener jo at vi har store forhandlinger, spesielt i forhold til de digitale læringsressursene, der vi krever at de kommer på nynorsk. Og vi ser at mye blir bedre, men vi ser også at vi har en lang vei å gå for at begge de skriftspråkene skal bli likestilte. Så har vi da invitert kunnskapsdepartementet til denne debatten for å høre hvordan de jobber med nynorsk opplæring. Ingen fra departementet kunne stille, men så trakk du det lengste, eventuelt korteste strå da, Marit Knutsdatter Strand, første nestleder i utdannings- og forskningskomiteen på Stortinget fra Senterpartiet, som nå sitter i regjering og har en minister i dette departementet. Du hører at situasjonen vanskelig for lærerne. Du hører kommunene som heller ikke når frem. Hva vil du gjøre? Først og fremst vil jeg si at den nye Arbeiderparti-regjeringen anerkjenner denne problemstillingen. Og så har jeg lyst til å ta forleggeforeningen også litt i forsvar her, som du sa ikke var representert. De har løftet denne problemstillingen og var for utdannings- og forskningskomiteen i mange år, og de opplever jo konkurranse fra de store internasjonale aktørene. Og så spørsmålet ditt, det mange ting vi må gjøre, og det ble påpeket blant annet ny opplæringslov, og den jeg veldig glad blir trekt fram, for det jo kanskje det viktigste verktøyet for Stortinget og for opplæringssektoren, da. Som vi har pratet på ulike sektorer her i dag, så er vi da innenfor opplæring og oppvekst, så jo det her skoler og skoler rundt omkring i hele Norge henter inn sitt overordnet rammeverk og ser hvor går vegen vi og hva skal vi prioritere og rett og slett finne rom for i trange budsjett og trange handlingsrom og en travel hverdag for den enkelte lærer. Her elevenes rettigheter viktige å ivareta, og språk handler om identitet og kultur, så dette må vi rett og slett jobbe for å ivareta videre. Det har ikke vært nok penger til læremidler blant annet i det arbeidet som har vært fra forrige regjering, så det håper jeg på at ny regjering skal ta tak i. Vi noterer oss debattens første forrige regjering. Vi så i videoen at nynorske elever har jo helt siden 70-tallet, altså før du var født, før til og med jeg var født, har aksjonert for å da få flere læremidler på nettopp nynorsk. Hvorfor det? Jo, språkpolitikken sier jo, det har dere faktisk krav på. Da får man jo ikke inntrykk av at det noe som står særlig langt frem i køen når det skal gå 50 år og likevel ikke hjelpe. Jeg tenker det har vært å ha med seg inn i debatten at språk ikke står stille. Det i konstant utvikling, og derfor vil det jo alltid være skrikende behov etter mer prioritering av språk, mer prioritering av læremidler, oppdaterte læremidler, og ikke minst å ha holdt tritt. Da. Både høyere utdanning var jo tema tidligere her i dag fra Høgstøl, som trakk frem utfordringene i akademia, og det samme påvirker jo spiller inn for utviklingen i grunnskole og ikke minst videregående opplæring. Det ble trekt frem i filmen her hvor mange som slutter
kutter når det går fra grunnskole over ungdomsskole, og det er en bekymring som jeg veldig opptatt av å ta tak I, for det jo forholdsvis konkret avgrenset, og der går det jo blant annet på språkdelte klasse på ungdomsskolen, og rettighetene ungdomsskoleelever har faktisk til også opplæring på begge målformer. Det var ganske konkret fra panelet her også da, bare det å få tak I læremidler og ha noe å vise frem på nynorsk. Mm, og det vil jeg si kort handler om peng. Så det rett og slett. Som det alltid gjør. Det så vi ikke minst I går, da din egen finansminister la frem tilleggsproposisjon. Marte Blikstad Ballast, du skoleforsker og professor ved Universitetet i Oslo. Hva vet du om nynorsk og digitaliseringsskolen? Ja, jeg kan jo bekrefte veldig mye av det Liv Astrid var inne på, at vi kan jo si litt sånn kort oppsummert at digitaliseringen I Norge, den har vært veldig sentrert rundt å skaffe utstyr, altså skaffe nettbrett til hver elev for eksempel, mye mindre fokus på innhold. Så har det jo vært innom det at bøker, det kan ta tid før nynorskbøkene kommer, men de kommer. Men når det gjelder digitalisering så har vi en kjempeutfordring, for det slett ikke sikkert at det kommer masse gode apper på nynorsk. Og jeg synes den illustrasjonen her viser problemet veldig godt, fordi de aller beste ressursene, de på engelsk, og der det finnes noe på norsk, så norsk lik bokmål. Det svært få som har valgt å prioritere å lage gode ressurser på nynorsk. Vi har forstått vært litt inn på det, men sett fra et forskerståsted, hva det som skjer når da læremidler ikke finnes på nynorsk, men de kommer på bokmål til de som har nynorsk som sitt hovedmål? Ja, det to veldig store problemer med det. Det første litt sånn halvveis praktisk, for det handler om at det gjør lærernes jobb veldig, veldig mye vanskeligere. Altså for den enkeltpersonen som skal undervise en klasse, og ikke ha de ressursene, det gjør den jobben vanskeligere hver eneste dag. Men det også et ganske sånn stort strukturelt problem her, som den signaleffekten av at, sånn som her da, ditt språk ikke finns. Det de ordene som også finns på bokmål, de riktige, mens de som du ville skrevet på nynorsk, de blir feil. Og den signaleffekten var det også flere av de elevene på den filmen som var innom, at vi sender et signal om at nynorsk ikke et like viktig språk som bokmål, og ikke like viktig som engelsk. Og så bryter vi jo elevenes rettigheter. Brudd på rettigheter, språk ikke like bra som et annet språk. Liten vei å gå herfra. Definitivt, og jeg må bare si at Senterpartiet og Arbeiderpartiet var opptatt av I arbeidet med språklova og diskutere også dette med sanksjoner og konkretisering av ansvaret overfor ulike departement og deler av det offentlige. Så dette vil jeg tro at både kunnskaps- og kulturministeren har på bordet sitt og vil se på VR. Så vi har høye forventninger til oss selv, kan jeg så si. Og vi har jo også hatt det I valgkamp, og til folk som har stemt på oss regner med vil stille opp og stille krav slik at vi ivaretar språkrettighetene og styrker dette arbeidet. For det mener vi har et potensial på sammenlignet med. Ja, potensialet. Nå det jo også sånn at dagens regjering en mindretalsregjering. Vi finner flertallet I Stortinget, så hvis det et stortingsflertall for å bedre situasjonen når det gjelder læringsmidler på nynorsk, også digitalt, så må regjeringen gjøre det. Hvordan kan du som medlem av komiteen gjøre noe med det? Det jo innkjøpsordninger har vært trekt frem her I det offentlige, og så det ikke minst oppfølgingen av de som skal levere. Vi ser jo at internasjonalt konsern også på fullt inntog I skolen med plattformer og verktøy som blir hyppig tatt I bruk. Og det en utfordring, for da det krevende for oss å stille de samme kravene og pålegge deg å følge opp lovverket som I Norge, når de ikke opererer eller har hovedsete I Norge. Så det også et poeng å være bevisst I innkjøp at den bruker norske gode plattformer, og så må vi fortsette å utvikle også, det jo alt fra tidsskrift til arenaer for å drive språkutvikling I høyere utdanning, for å kunne ha den utviklingen av det norske språket som jeg var inne på I sted, at dette står ikke stille, så vi må klare å henge med og ha en utvikling som også gjør at grunnskole og oppvekst har tilgang på det verktøy og det etterspør. Nei, språket står ikke stille, men noen vil kanskje si at det sakker også akter ut. Så langt læremidlene, men Blikstad Ballas, vi har noen andre I klasserommet, nemlig læreren. De gode nok?
Oh, det jo et veldig vanskelig spørsmål å svare på, hvis det du lurer på om de gode nok i nynorsk og godt nok forberedt til å undervise alle elever uavhengig av målform, så tror jeg vi må gå for et forsiktig nei, selv om jeg kommer fra en lærerutdanning selv. Det vi vet at det stor variasjon i hvordan lærerutdanningene legger opp dette, og i hvor stor grad de prioriterer det å gjøre alle lærerstudentene gode i nynorsk. Og en ting jo en ting jo de som skal undervise i norsk, og der gjøres det noe på alle lærerutdanningene. Men det jo faktisk sånn at alle lærere skal kunne undervise på en måte elever som har både nynorsk og bokmål som hovedmål. Der det stor ikke det. Variasjon. Ja, så det, så, men hvordan sikres det? Nei, jeg tror ikke vi kan si at det sikres jevnt over likt overalt. Altså. Så det blir jo... idealsituasjonen hadde jo vært at alle som begynner på en lærerutdanning faktisk har den kompetansen de skulle ha hatt etter 13 års skolegang. Altså at de hadde vært omtrent jevngode i begge målformer. Og det vet vi at de ikke er. Mm. Det det veldig få som er. Så det kompetansen til lærerne ikke sikret, og så kommer de i en utdanningssituasjon hvor de da hverken har de mer tradisjonelle læremidlene de trenger, ei heller de digitale. Ja, og det man må si da jo at det jo ikke nødvendigvis manglende vilje fra lærerutdanningene. Det jo også fordi at det tas på en måte litt for gitt at de har den kompetansen de skal når de begynner. Det samme utfordringen har vi på en rekke andre fagområder også. Vi antar at man har det man skal etter 13 års skolegang, og så har vi begrenset med rom for å kompensere de manglene som eventuelt måtte være der. Så jeg tror mange prøver, men det ikke noe systematisk samlet fremgangsmåte her på tvers av lærerutdanningsinstitusjonene. Ok, Langnes, dere vet vel kanskje enda litt mer om det ved Nynorsk senteret som skal bidra med kunnskap om ståa da, for nynorsken. Er du enig i det forskeren sier? Ja, vårt inntrykk at det store variasjoner mellom læreplassene og også mellom lærere, at det kan være litt individuelt avhengig. De som har norsk i fagkrinsen, for eksempel grunnskolelærerutdanningen 1-7, der får de jo noen nynorsk opplæring. Så der blir det på en eller annen måte sikret. Hvis du går på 5-10, så ikke det alle som har norsk i fagkrinsen. Og da det mange som ikke får noen nynorsk opplæring i det hele på lærerutdanningen. Men så kommer du også til det som vi kanskje har inntrykk av at arbeidet med nynorsk didaktikk det lite prioritert ved en del av institusjonene. At det handler om å gi elevene eller studentene til kompetente nynorskbrukere, men ikke så mye hvordan dette i klasserommet, både med nynorsk sidemål og hovedmål. Hva hensyn må du ta? Hva valg du må ta? Hva beste måten å undervise på? At det ikke så prioritert som det med kompetanse. Ja, skrive kompetanse. Hvis skal jeg så frimode da, stille et åpent spørsmål, bortsett fra at politikeren får ikke svare. Hvordan skal vi kunne løse dette på en enkel måte? For situasjonsbeskrivelsen høres jo ikke så god ut, hvis vi begynner med deg først. Ja, nei, det klart at det må nok en større innsats fra sentralt, og det må nok komme noen sentrale føringer i forhold til dette. Jeg har lyst til å støtte deg veldig på det, at hvor viktig det at de har god kompetanse i norsk, og at de har god kompetanse på målføre. Men jeg tenker det må være en del av en nasjonal strategi, og ikke noe som kommunene eller lærestedene nødvendigvis skal ta alene. Språklov, blir du betrygget av å tenke at den skal ivareta rettigheter på en annen måte? Det viktige at den kommer der, og så det viktige, sånn som var sagt på debatten, at den blir etterlevd. Og det kanskje det som det viktigste for oss, at vi klarer å etterleve den, og at alle de som skal etterleve den, etterlever den. Ja. Men ved Nynorsksenteret, når kan dere senke skuldrene, ikke fordi at jobben gjort, men at dere ser at det går riktig vei? Men nå forstår jeg. For å komme, altså ikke sant, nå har vi presentert problemene, som alltid det enkleste, så må vi prøve å bevege oss i retning av løsninger. Og hva skal til for at du ser at, ok, her vi i hvert fall på vei? Jeg tenker sentrale føringer må være klare. Det kan ikke være ulne.
det må være, jeg tenker det må være et krav om at skrivestøtte og skriveprogram som skal brukes i skolen må være bra nok på nynorsk. Og det tenker jeg både for bokmålselever og nynorskelever, for bokmålseleverne også trenger skrivestøtte på nynorsk. Så det synes jeg bør være et absolutt krav. Tenker også læringsressurser. Der også er det litt ullent i den nye opplæringsloven. Og hvis de sentrale føringene er tydelige, så blir det, kan læreren senke skuldrene litt da. Fordi at og også dere ville hatt en lettere jobb hvis disse sentrale føringene var tydeligere enn det de er i dag. Men forstår jeg det riktig at dere vil egentlig ha et litt strengt departement, hvor det strenge politiske føringer, og så skal det forvaltes da videre nedover på nivåene? Det må i hvert fall være tydelige. For sånn som det er nå, så i forslaget til ny opplæringslov, så er det at så langt det er råd, så skal man ha skrivestøtte på nynorsk, som er god nok på nynorsk. Jeg synes det blir for ullent. Det er et smutthål der. Mm. Det må være et skikkelig krav. Det må i hvert fall være en tydelig føring. Ok, Strand. Noe av det dyreste som finnes er jo å forplikte seg, men nå med språklov på trappene, så er vel dette det beste tidspunktet å kunne gjøre nettopp det? Ja, vi gleder oss over innføring av ny språklov. Det er det ingen tvil om. Også både når det blir pratet på lærerutdanning, så vil jeg også kanskje nevne barnehagelærer, som vi er opptatt av å satse mer på. Språket begynner jo tidlig, og utviklingen av det er helt grunnleggende. Og så hvis jeg trekker om et moment til, så er det skolebibliotek. For lærere er nå til dags skal ikke nødvendigvis være allvitende. De må kunne ha ressurser å lene seg på og hente inn for å gjøre undervisningen relevant og variert, og gjøre elevene kreative også når det kommer til språk. Så jeg vil peke på at skolebibliotek også er viktig å satse på å styrke vi har. Og så er jeg glad for at du vil peke på at det kan være noen krevende avveininger her. Det blir alltid et spørsmål om prioritering. Men som det også har vært sagt innledningsvis, hvor viktig språk er for oss som folk og kultur og nasjon, så er vi jo helt overbevist om at nye Arbeiderpartiet i Senterpartiregjeringen skal få gjort et løft knyttet til språket og inkludert læremidler. Mm, fint og flott det da. Men er du førsteklassing, andreklassing og skal inn i skolen? Ikke vet du hvem som eier skolen, og ikke vet du hvem som bestemmer. Det eneste du vet er akkurat det du får i klasserommet. Er vi flinke nok til å fordele det ansvaret? Det blir alltid litt ulent. Ingen tør å svare. Jeg kan også prøve meg. Tenker det, du peker på noe viktig, fordi at spesielt nå i forbindelse med digitalisering, øker digitalisering ute i skolen, og også den fagfornyingen med nye krav til nye læreverk. Så er det klart det er viktig at vi alle tar et felles ansvar. Skolene og kommunene må gjøre sitt, og så må også lærerinstitusjonene, men også politisk nivå gjøre sitt. Mm. Så jeg tenker at det kan ikke være sett av til en gruppe alene, men at her må en bygge noe godt i lag, tenker jeg. Mm. Og tilbake til forskerne, bygge lag er også fint og flott, men det skjer jo veldig mye i skolen nå på en gang, og så kommer jo dette som har vært et vedvarende problem over lang tid. I tillegg tror vi at klatrer til topps på prioriteringslisten når jo egentlig veldig mange lærere skal også vende seg til hvordan de skal lære bort fag på en ny måte gjennom fagfornyelse. Ja, jeg tror det som er et sånt liksom mysterium for mange skoleforskere når det gjelder akkurat fagfornyelsen, det er jo hvorfor det ikke følger med øremerkede midler til læringsressurser. Altså enten det er bøker som veldig mange vil ha, eller flere gode digitale apper av ulike slag. Fordi vi ved å ikke følge opp litt ulne føringer, så gjør vi jobben veldig vanskelig for de som faktisk skal utøve den. Og det er en veldig vanskelig jobb i utgangspunktet. Så jeg tror jo både på tydeligere føringer, som flere har nevnt, men også helt konkret, hva kan vi gjøre for å sikre at det kommer flere gode ressurser på begge målformer, og at de gode ressursene som finnes faktisk blir kjøpt inn. For det er også mange skoler hvor de er fortvilet fordi de rett og slett ikke får de ressursene de vil, fordi de ikke har penger til det. Mm.
Det en veldig konkret utfordring. Ikke sant? Og Mari Knutsdatter Strand, det høres jo egentlig ut som kanskje de tre andre debattdeltakerne her aller mest ønsket at du tar med en lapp hvor det står nynorsk med store bokstaver, så klistrer du det øverst. Kan du det? Opp på statsbudsjettet? Nei. Ja, i hvert fall innenfor den komiteen du sitter i, for det kommer til å være mange nye debatter også om fagfornyelse, og det debatteres om skolen hele tiden. Da det ikke sikkert at 70 000 elever som skal ha det som sitt hovedskriftspråk føler at de står så langt fremme der. Nei, og det, vi må rett og slett bare ta det inn over oss og jobbe med det videre i regjeringen. Og så vil jeg jo si at dette har vi på dagsorden, og vi er forholdsvis ferske i stolene, både i departementet og rollene vi har i Stortinget nå. Mm. Sånn at vi skal rett og slett jobbe på videre, for nå har vi vært i opposisjon og roper og skrikt opp mot forrige regjering, men mye av det som vi løfter her faktisk. Vi er ganske enige i virkelighetsforståelsen. Okay. Og det er står begge målformene står som likestilt også i Hurdalsplattformen. Vi skal ha en pause, vi for så langt kommer vi. Vi skal ha friminutt, om du vil. Det varer i et kvarter, og så starter vi på'n igjen klokken 10.25. Da skal det handle om de litt større elevene, eller studenter, som vi også kaller dem, om de lærer det norske fagspråket godt nok. Vi ses igjen da. Ja, velkommen tilbake. Håper dere har fått gjort noe fornuftig i pausen. Dagens andre debatt skal handle om norsk fagspråk i høyere utdanning, som allerede nevnt. For er det på ett område som det norske språket virkelig er under press, ja, så er det fagspråk. Og hvorfor det? Jo, det handler selvfølgelig om engelsk. Bruken av engelsk er stadig økende i forskningsartikler, i undervisning og faktisk også i oppgavene som studentene skriver. Og vi skal straks ha en debatt om hvordan akademia kan finne en språklig likevekt mellom norsk og engelsk. Men først så skal vi se en film som viser det hele fra innsiden. Følg med. Min mening er at det norske fagspråket er veldig truet. I mitt fagområde, som er kjemi, så ser vi at det norske fagspråket rundt kjemifaget er veldig, veldig svekket, og spesielt i den sektoren som jeg er del i, som er universitet- og høyskolesektoren. Det som jeg opplever personlig, det er at når jeg skal undervise for mine studenter på bachelornivå, altså på lavergradsnivå, så sliter til og med jeg med å finne de riktige, gode, presise fagspråklige terminologiene. Ja, det er jo et kjempestort problem selvfølgelig, fordi at det betyr en at jeg som skal gjøre dette egentlig ikke helt klarer å gjøre det, men to, at de studentene som jeg sender ut, og som sektoren sender ut, som skal bli fremtidens borgere og eksperter, har ikke godt nok grep om det norske fagspråket. Fagspråk er spesielt viktig i universitet- og høyskolesektoren, for da at studenter som går på universitet- og høyskole, skal lære seg et nytt fag, og så skal de ut og gjøre en jobb i samfunnet, enten det er i offentlig eller i privat sektor, og da skal de formidle den kunnskapen de lærer seg. Og da trenger de med seg et språk som gjør at en kan kommunisere godt til det en skal kommunisere med. Jeg synes at norske studenter har et fagspråkproblem. Og det er klart at i sektoren som helhet så finnes det sterkere fagspråk i noen deler enn i andre. Men i den delen som jeg jobber med, som er realfagene, så er det spesielt svekket. Vi ser at vi snakker nesten språk med andre nordmenn på engelsk. Vi tar inn enkelte engelske ord og gloser, for vi vet ikke hva ting heter på norsk. Og så blir alt sammen en slags masse eller smørje som er norsk-engelsk uten tydelig avgrensning. Ved design av organisasjonsstruktur møter en ulike challenges på veien med hensyn til vertikal og horisontal differentiation og integration,
centralisation og decentralisation, samt standardisation og mutual adjustment. Hvordan disse fire challenges løses resulterer i strukturen til organisasjonen. Det er her viktig å presisere at ingen organisasjoner er pure, mekanistisk eller organic. Det er viktig å presisere at de her er flinke studenter, men at de ikke har det språket de trenger for å formidle den kunnskapen de har. Og dette er jo noe vi må være bekymret for og noe vi må ta på alvor. I sektoren i dag så er det alt for dårlig tilrettelegging for formidling på norsk, og jeg tror at en av grunnene til at vi ser disse store domenetapene i deler av fagspråket er nettopp fordi at det er ingen som har tid til å verdsette og bygge opp under det, for det tar faktisk veldig lang tid for eksempel å skrive en bok. Norsk generelt tenker jeg overlever godstående til, men på enkelte områder så er vi faktisk kommet så langt at det er engelsk som er i bruk. Og at vi må faktisk gjøre en jobb for å snu det, slik at vi kan få på plass igjen norsk som fagspråk på de områdene. Så det å formidle bredt og stort til allmennheten på en tydelig og presis måte som gjør at det er forståelig, er fryktelig viktig for ytringsrommet, demokratiseringen og ikke minst store politiske prosesser, fordi at mitt fagområde er jo veldig viktig for å nå bærekraftsmålene, blant annet. Men hvis ingen vet det, og ingen forstår det, så er det klart at kjemi blir relevant. Vi i NHO vi undersøker jo hvert år hva slags type kompetanse våre bedrifter har behov for. I undersøkelsen NHOs kompetansebarometer i 2018, så spurte vi spesifikt om behovet for språkkompetanse. Og det vi fant da, det er at 8 av 10 av våre medlemmer de sier at kompetanse i norsk språk det har en stor eller viss betydning. Det gjelder både kommunikasjon skriftlig og muntlig. Og det er jo også noe av bakgrunnen for at vi i NHO er jo veldig opptatt av at studenter også lærer seg da et godt norsk fagspråk, og at de får en god og relevant kompetanse i norsk språk, i tillegg til da kompetanse i andre språk som er viktig for norsk næringsliv, for eksempel engelsk og tysk. En av de største tingene forskere trenger for å skrive og formidle faget sitt på norsk, utover insentivordninger, er jo nettopp holdning. I mitt fagområde så er det sånn at det å formidle bredt på norsk har egentlig veldig lav status, og kan til og med bli uglesett. Man er skeptiske til norsk som fagspråk, man tenker av en eller annen grunn at engelsk er bedre enn norsk, uansett om det er lærebøker på bachelornivå, og uansett om det til og med er formidling på radio. Så her tenker jeg at vi må iverksette en større holdningsendring for at dette skal bli verdsatt og sett på som noe viktig. For at norske fagord skal feste seg og bli brukt, så trenger vi for det første at vi bruker det i høyere utdanning, sånn at når han lærer et nytt fag, så bruker han det, ansatte bruker det. Og så trenger vi også hjelpemiddel til å finne fram fagord når det trengs, og da trenger vi jo en terminologiresurs som er tilgjengelig for alle. Så er det sånn at kunnskapssektoren den har faktisk et lovpålagt ansvar den å ta vare på det norske fagspråket. Både gjennom den nye språkloven som gir sektoren da språkpolitisk ansvar, men også gjennom universitets- og høyskoleloven. Og så har vi da ny regjering som vi allerede har vært innom, som har varslet at de vil løfte frem det norske språket i høyere utdanning og forskning. Det var noe det første statssekretær for høyere utdanning, Ola Borten Moe fra Senterpartiet, sa faktisk. Oddmund Løkenskar Hoel, du er statssekretær hos ham. Kan du fortelle oss hva det betyr å vedlikeholde og videreutvikle det norske fagspråket som da disse sektorene har ansvar for? I kort versjon er jo det egentlig ganske enkelt. Det er at norsk skal ikke bare brukes, men også styrkes som både undervisnings- og forskningsspråk, og det skal skje på alle fagområder, alle disipliner. Hvis du husker eksempelet som du så på denne besvarelsen i filmen, vil du si vi er nær på måloppnåelse? Jeg vil kanskje si at vi har en challenge som er relativt big, så det er helt klart det har gått feil vei gjennom relativt fort. Det viser alle de
granskningene som Diku, Språkrådet og en del forskningsarbeid har gjort. Så det et egentlig sånn alvorstungt felt egentlig å ta tak i nå. For det må relativt raskt gjøres ganske mye på det feltet for å unngå det som vi så veldig godt i filmen her om at det går mot domenetap og på områder der norsk til nå har stått sterkt. Så det jo selvfølgelig, som noen snart vil ile til å si, ikke sånn at ikke de jobber med egne strategier for denne balansen mellom norsk og engelsk, men vi får disse debattene om igjen og om igjen. Vi får disse eksemplene som vi har satt. Må man da ha sterkere tiltak? Vi har allerede i dag hørt om litt sånn rop om strenge departementer. Må dere være strengere overfor universitet og høyskole? Ja, absolutt. Det vi helt nødt til å være. Og jeg må jo med sånn respekt for den forrige regjeringen si at de var på gang med å gjøre det gjennom de par siste årene særlig, når det problemet måtte vært enda klarere hvor tydelig og hva vei det her går. Men det helt klart bruk for et forsterket arbeid fra departementets side for å fortelle enda tydeligere hvor viktig det at det her blir prioritert rundt om på universitet og høgskoler og i forskningsmiljøen og i undervisningsmiljøen. Så vi jo alle mest glad i gulrot, litt mindre glad i pisk, selv om vi snakket om pisken nå, men bør det også kunne lønne seg å bruke mer norsk i akademisk fagspråk? Ja, det bør det. Men hvis jeg skal komme litt inn på virkemiddel, så er jo det noe vi nå liksom er. Nå går vi i gang med å se på katalogen over hva vi har å rå med. Det ønsket vårt er jo å komme lengst mulig med tydelig forventningsstyring. Det finnes virkemiddel på intensiv gulrøtter, og det finnes virkemiddel på pisk. Men jeg tror kanskje sånn generelt at det vi gjør i første omgang er kanskje å ta fram den lille verktøykassa. Men så har jo vi fått utlevert nøkkelkortet til den store verktøybua også, sånn at den ligger nå der. Vi må aldri glemme hvor opptatt man er av verktøykasser i politikken. Sunniva Whittaker, du er her som styreleder i universitets- og høyskoleområdet, rektor ved Universitetet i Agder. UHR, som dere sier, og ingen andre, er da en interesseorganisasjon som blant annet har arbeidet for at nettopp universitet og høyskole skal da ha egne språkstrategier, som jeg sa i innledningskrisen også, som dere har. Men hvordan etterlever man det? Ja, nei, for det første så er jo UHR, Universitets- og høyskolerådet, en interesseorganisasjon for universitetene, med en relativt lite sekretariat da. Så det at dette arbeidet må jo skje ute på institusjonene, så er UHR sin rolle da å sette dette på dagsorden, løfte frem eksempler på best praksis, og tilrettelegge for samarbeid mellom institusjonene. Jeg tenker det eksempelet vi så fra kjemi her, altså det er noe med hvem er det som skal lage denne terminologien på norsk. Og det må jo være fagpersonene, og da kanskje sammen med terminologer, som er en yrkesgruppe som det er svært få av i Norge. Da. Og da er det jo alltid veldig lett da, å hente frem sånne eksempler, og så er det like lett å si at det skal jo ikke akkurat være sånn, men kan dere være tydeligere? Vi kan helt sikkert være tydelige, og jeg vil jo berømme regjeringen da for å løfte dette frem på dagsorden, for det er jo ekstremt viktig. Altså, språk er jo den måten vi formidler kunnskap på, altså uten språk, ingen kunnskap. Så det er veldig viktig da at vi får løftet frem denne diskusjonen. Og så ser vi at dette er jo ikke noe som UHR kan gjøre på egen hånd, men vi er klar til å bidra på vår måte da, og få tematisert det, og sett på hvordan vi kan bidra til at de enkelte institusjonene kan løfte frem dette arbeidet. Ja, hvordan kan man gjøre det? Nei, eksempelvis gjennom webinarer. Et godt eksempel var jo her på representantskapsmøtet, altså hvor alle rektorene møttes her i juni. Så ble Anne Sverdrup Tygesen fra NMBU invitert. Hun har skrevet en bok på norsk om insekter, som gjorde da at hun fikk formidlet sin fagkunnskap på norsk. Den ble en kjempeslager og oversatt til veldig mange forskjellige språk, vært med på Skavlan og så videre. Så det viser jo bare det at det er ikke nødvendigvis en motsetning mellom det å være en god formidler på norsk
og det å være en god fagperson. Man må bare huske på det. I høst så har det jo pågått en debatt om at de ansatte innenfor akademia ikke har gode nok vilkår da for å drive formidling. Blant annet så har da Alexander Sandtorv, som vi så i filmen, han er gastromat i hylla, etterlyst at det kunne for eksempel reservere en del av arbeidstiden til å drive nettopp formidling. Mens andre vil gjerne da ha en liten belønningsordning, som vi så vidt har nevnt. Men Marielle Aguilar Støen, du er professor i samfunnsgeografi ved Senter for utvikling og miljø ved Universitetet i Oslo. Trenger vitenskapelige ansatte bedre ordninger for å drive med fagformidling på norsk, eller burde de bare gjøre det? Ja, jeg tenker at vi trenger bedre insentiver for at det skal lønne seg, og at det å formidle på norsk ikke blir noe fritidsaktivitet som drives kun av noen ildsjeler, men at de alle er involvert i det. Og for det så tenker jeg at det er en... Det som kan fungere er en kombinasjon av insentiver og kulturendring. At institusjonene har en eierskap for språkpolitikk og for det ansvaret som vi faktisk er lovpålagt å ha for utviklingen av norsk tagspråk. Og så tenker jeg at dette er først og fremst lederansvar å utvikle strategier som fungerer på hver institusjon. Men man skal også drive... litt med bevisgjøring blant kolleger på hvorfor er dette viktig. Fordi hvis man leser så sent som i dag, så var det et innlegg i Krono, hvor det er noen som ikke helt forstår hvorfor det er det viktig at vi tar vare på språket vårt. Mm. Ja, for det var det jeg skulle til å spørre deg om, skjønner du. Hvorfor ligger det ikke helt fremme i pann og brasken? Man skulle jo tro at det burde gjøre det. Ja, altså, jeg tror at det er veldig mange... faktorer, men en av dem er at vi har i min sektor så har vi drevet med en vellykket og veldig bra internasjonaliseringspolitikk som jeg mener er kjempeviktig, har gjort akademia mye, mye bedre i Norge, men internasjonaliserings- og språkutvikling og språkpolitikk ses som to forskjellige områder, som to forskjellige policy, og det har vi på en måte, det har resultert i at det blir en frakobling av den ene og den andre, og jeg mener at de begge burde ses som en del av samme policyområde. Så er det alltid lettest å fokusere problemene hvis vi skal snu litt på det. Mange mener jo at det drives mye god formidling, hvis du ser, det er mange forskningsartikler som publiseres på norsk, det er mange bidragsytere på store norske leksikon og så videre. Er det et stort problem, eller har vi hengt oss litt opp i det? Jeg mener at det er et stort problem av flere grunner, som jeg kan komme med i dypere etterpå. Men jeg tror at problemet er at folk, det er blitt så mye fokus på publisering på andre språk, og at det er det som teller, at folk som formidler på norsk taper, rett og slett. Og det teller ikke i opprykk eller i ansettelse. Og det er noe som man kunne gjøre med. Men som sagt, igjen så tenker jeg at å ha ledere som er sitt ansvar bevisst og som driver språkpolitikk på institusjonene er veldig viktig. For det har nemlig vært foreslått å endre det som kalles for tellekantsystemet, sørge for at universitetene og høyskolene skal få økonomisk uttelling for visse typer formidling på linje med det de får for da vitenskapelig publisering. Men institusjonene har ikke vært helt begeistret for dette. Sunna Whittaker, hvis tellekantsystemet ikke skal endres, hvordan skal vi da sikre at sektoren prioriterer fagformidling på nettopp norsk? Jeg tror det viktigste er, som du var inne på, at det er en bevisstgjøring om betydningen av språk. Vi er jo ikke for at vi skal få stadig flere tellekanter. Det er jo blitt forsøkt flere ganger å få en egen tellekant for forskningsformidling. For formidling er noe helt annet enn selve forskningen. Men jeg tenker det er ulike måter å gjøre dette på. Eksempelvis har man jo nå innført en ordning med meritering av undervisere. Dette er ordninger som praktiseres ulikt på ulike institusjoner. Men det å for eksempel legge inn som et vurderingskriterium arbeid med norsk fagspråk vil jo være en måte å insentivere dette på. Og så tenker jeg at
En av de viktigste økonomiske insentivene vi har, det jo å produsere studiepoeng, altså sørge for at våre studenter faktisk kommer gjennom utdanningen. Og hvis man da klarer å se betydningen av norsk fagspråk for at studentene faktisk skal klare seg gjennom studiene og få bedre læring, så jo det på en måte et insentiv i seg selv. Kristin Danielsen, områdedirektør for forskningssystemet og internasjonalisering i Forskningsrådet. Dere har jo da virkemidler til å styre ikke bare hva det blir forsket på, som kanskje det vi oftest snakket om, men også hvordan da denne forskningen formidles og hvor høyt formidling skal prioriteres. Men hvis vi begynner med det engelske, hvorfor er engelsk så sentral i norsk forskning? Ja, det, i denne sammenheng så det et godt spørsmål. Men det jo sånn at forskning ikke et lokalmesterskap, det jo et verdensmesterskap. Og det liksom, hvis du ser for deg et nett av forskere rundt hele kloden, så det jo, bygger jo de på hverandre, og de konkurrerer med hverandre, og de steg for steg så beveger kunnskapen seg oppover. Og da må de ha et språk som gjør at de forstår hverandre også. Så dermed så blir engelsk dominerende, også kineserne må liksom over på den banehalvdelen. Så man bygger stein på stein, og man skal vurderes opp mot hverandre, som sagt. Og vi i Forskningsrådet, vi gjør jo det samme. Vi får jo inn flere tusen søknader årlig fra utmerkede norske forskere, som vi ikke har penger til alle, selvfølgelig, men vi har penger til noen. Og så skal vi se hvem best av de. Og da må vi bruke utenlandske eksperter, fordi det ikke nok eksperter i Norge. Og hvis det noen, så kjenner de den som søker. Sånn at det går ikke. Vi må bruke internasjonale eksperter. Så det gjør at engelsk språket i vårt system. Men så det jo også en del av et internasjonalt arbeidsmarked. Sånn at de flytter seg rundt i verden, disse forskerne. Så de må kunne begge språk, men så det sånn at det en stor endring i forskningen også, og det mot formidling. Det mot kommunikasjon med samfunnet, som allerede har blitt nevnt her, og det skal jeg selvfølgelig si litt mer om etter hvert som vi går. Det ikke sånn at vi bare skal formidle denne forskningen utad og konstatere at vi har gode resultater, vi må også formidle det hjemme. Ikke sant, fordi at dette liksom karaktersystemet for forskere og kvaliteten på forskningen, men så den andre halvdelen. Dette skal tas i bruk. Det skal bli nye produkter og måter å jobbe på, nye arbeidsplasser. Da må man snakke norsk. Så begge deler. Men hvis du skal være ærlig, da, du kan si det bare til meg. Er du fornøyd med hvor høyt norsk på agendaen hos dere? Hva skal jeg si? Altså, vi kommer til å sette det høyere på agendaen, så svaret nei. Altså, vi skal sette det høyere på agendaen. Og hvis vi skal sette det høyere på agendaen, vil ikke da også norsk forskning få en større impact også her hjemme? Det helt riktig, vet du. For det jo det vi ute etter. Og da vi nødt til å kreve nettopp den type formidling i våre prosjekter, men det holder ikke med formidling lenger heller. Vi har ikke tid til å vente på publiseringer. Vi skal nå Agenda 2030, vi skal løse samfunnsutfordringer, vi skal lage arbeidsplasser helt etter olje og gass. Da må vi ha brukerne, altså offentlig sektor, næringsliv, til og med folk flest må delta i forskningsprosjekter. Og da kan ikke forskerne stå til høyre og snu seg til høyre og snakke engelsk. De må snakke norsk til de som deltar. Så her det endringer på gang som gjør at faktisk kanskje vi som forskningsfinansiører mer ivrige på norsk enn det sektoren selv fordi vi skal presse fram denne anvendelsen av forskningen. Ja. Og ikke minst også for eksempel gjennom mediene. Men kan Forskningsrådet da være en større pådriver til forskerne, at de gjør det mer tilgjengelig på norsk? I alle fall at det finnes da et sammendrag på norsk? Det kan jo fort fremstå som veldig fremmed. Det krever vi allerede i dag. Så et sammendrag på norsk finnes. Man kan gå inn i vår prosjektdatabank og finne alle våre prosjekter med norsk sammendrag. Men det holder rett og slett ikke, sant?
Og som man sier, altså forskerne blir evaluert i dag nesten kun på vitenskapelig publisering. De er i endring. Mm. Altså, vi ønsker å ha CV'er som viser også hvor god er du på formidling, og hvor god er du på andre ting. Som har, altså forskerens oppgave i dag, og dere har sett to utmerkede formidlere her før i dag, er jo veldig mangslungen. Du skal delta i debatter, du skal være i media, du skal gå inn på en barneskole og fortelle om hva skjer, og du skal ikke minst jobbe med næringslivet og offentlig sektor for å gjøre endringer. Da må du være i stand til det, men kanskje ikke alle. Mm. Ja. Men la oss gå tilbake til panelet. Vi takker Aglaér Støen og vår politiker også. Hvorfor er denne oppmerksomheten om fagspråk i utdanningen så viktig? Så jeg begynner med deg, Vitaker. Ja, nei, altså, jeg tror den er viktig. Altså, den er jo viktig for læring, det kommer vi kanskje inn på litt senere da, men det er jo, som ble sagt her, altså, vi skal jo løse de store samfunnsproblemene, altså de vriende problemene, bedre kjent som wicked problems, men, og det krever jo da at man samarbeider på tvers av fagområder og på tvers av sektorer. Mm. Og det krever jo da at vi har et felles språk. Og så tenker jeg det veldig viktig med tanke på tillit til forskning. Mm. Altså at skattebetalerne ser hva de midlene som brukes til forskning faktisk går til. Vi må synliggjøre hvordan de forskningsresultatene blir anvendt og føre til at vi får et bedre samfunn. For jeg er jo veldig opptatt av hvor ting blir publisert. Det er jo gjerne der oppmerksomheten kommer. Ja, norsk forskning. Ting er publisert her, det er publisert der, men så trenger vi også en viss oppmerksomhet. Ja, men som Kristin Danielsen var inne på, så er det jo nå et større fokus når man for eksempel skal få opprykk til professor eller ansette en professor, at man har et mye bredere beslutningsgrunnlag. Altså man ser ikke bare på internasjonale publiseringer, men man ser også på formidlingsaktivitet, evnen til å hente inn eksterne midler. Altså man har fått en litt annen tilnærming til professorrollen da. Mm. Og det kan kanskje igjen heve litt statusen på å formidle på norsk? Ja, enig. Altså, jeg tenker det at norsk som undervisningsspråk er viktig. Altså, vi har studenter, mange internasjonale studenter, og studenter som følger masterprogrammet på engelsk. Og da tenker jeg, hvis man tenker på en som rettighetsperspektiv, så stiller de som har norsk som morsmål på en litt svakere enn de som har engelsk som morsmål. Og det er, jeg skjønner ikke hvorfor vi studentene ikke kan velge om de skal skrive oppgavene sine på norsk, for eksempel på engelskspråklige programmer, men det kunne være gjort. Og så tenker jeg at i tillegg til den tillit til forskning, som Sunniva mente, så tenker jeg at studentene våre går inn i arbeidslivet. Det er de færreste av dem blir forskere. De fleste går inn i arbeidslivet, og de tar med seg fagspråk. Og da er det veldig viktig at de kan det, også for å styrke den tilliten som, hvis man kan kalle det en publikum, skal ha til for eksempel leger og andre som møter samfunnet gjennom jobben sin. Vi i Norge har vært heldige av at det er veldig lite avstand og, på kommunikasjon med folk flest, som, hvis man kan kalle det. Men hvis avstanden blir større og vi ikke klarer å kommunisere med de vi skal jobbe med etter utdanning, så har vi et problem og kan skape en tillitsproblem. Mm. Okay. Så sier kanskje noen at jo, men nå er undervisningen internasjonal, forskningen er internasjonal, så har det så mye å si da? Ja, altså, jeg tror det. Det er, selv om i Norge er det små forskjeller mellom folk, så tror jeg at det er fremdeles, jeg merker det på studentene som kommer kanskje fra småsteder, her en litt annen, selv om det er, de kan si veldig mye ting på engelsk og kan engelsk relativt godt, så er det ikke alle som er like god på engelsk. Men det du nevner er viktig å ha i hodet, og det er at dette er ikke bare universitetene hvor det skjer, fordi samfunnet generelt
det i endring, og vi ungene og også vi koblet til verden gjennom mange plattformer og forskjellige, som veldig vanskelig for oss å styre. Ta hente inn politikeren igjen i politiske dokumenter, som vi opptatt av, selvfølgelig, viser det til at institusjonen må ha det som heter en gjennomtenkt eller strategisk tilnærming til valg av undervisningsspråk. Hvor konkret det? Ja, på den måten du formulerte på, så høres det jo ikke så konkret ut, men... Bare leste rett av, ja. Jeg tror hvis den... tenke gjennom det gjennomtenkt formuleringen, så det jo snakk om å stille seg spørsmålet, er det behov for, eller hva grunnen til at det her kurset, eller det her skriftlige vi leverer fra oss, hvorfor skal det være på engelsk? Altså, nå tenkingen i mange fag, og det veldig viktig å presisere at det veldig store forskjeller fortsatt på fra fagområde til fagområde, og når vi snakker om undervisning. Men det vi hører jo hele tiden fortellingen om at det liksom normalen bare at til og med lågergradskurs, førsteårskurs, blir tilbudt på engelsk. Ikke fordi det utenlandske studenter der, ikke fordi foreleserne har utenlands bakgrunn, men bare fordi det vi, sånn vi vant til å gjøre det. Og da har en nettopp ikke stilt seg det spørsmålet, hva den gode grunnen for at vi gjør det her, akkurat det her på engelsk? Så utgangspunktet vårt jo egentlig, jo lenger ned kommer, jo viktigere det. Altså, norsk bør være normalen på grunnutdanningen, altså på bachelornivå, i hvert fall de første årene. Og så det opplagt gode grunner for at mer skjer på engelsk, jo lenger opp en kommer i master- og PhD-løp. Men det spørsmålet må stilles. Treng det her å være på engelsk. For det bringer meg jo til deg igjen, da, Danielsen, hvis vi skal se det med dine briller. Du snakket om det innledningsvis. Forskningen er internasjonal, vi publiseres ute, så det jo lett å tenke, kynisk sett, burde nesten engelsk være aller best? At man har høyest mulig kunnskap i sin formidling? Ja, man kunne tenke sånn, men i disse tider, som sagt, hvor målet å få forskningen i bruk, så vil jo det være katastrofe. Sant? Det vanskelig nok å få offentlig sektor og næringslivet til å skjønne at de må ha ny kunnskap, vi må skape nye bedrifter på norsk. Sant? Men hvis da forskerne kom og bare kunne engelsk, så tror jeg det var helt døvet, rett og slett. Så betydningen av norsk i forskning er rett og slett økende. Og det det ingen tvil om, altså. Tiden går fort her. Tilbake til politikken da, og bruken av norsk i denne publiseringen som vi nå snakker om. Norsk blir brukt lite i ren forskningspublisering. 10%. Din sjef, Ola Borten Moe, har sagt at andelen bør opp. Bør noe opp, var til og med formuleringen. Det sterkt nok, eller må man ta noen grep? Ja, det må jo tas noe grep, men hvis vi da går tilbake til hva virkemidler vi har, så det jo en sektor som altså ganske vant til å bli styrt gjennom forventninger og tydelige meldinger fra politisk nivå, og vi forutsetter kanskje at i første omgang, hvis de blir formulert enda tydeligere, enda mer konsekvent i tildelingsbrev, i andre oppdragsformuleringer og i offentligheten, så blir kanskje det her fanget opp. For jeg tror nemlig at et åpenbart problem det er et kulturproblem og det er et leingsproblem. En språk et kriterium i tilsettingen for eksempel, eller det ikke? Men ellers så må vi se på etter hvert om intensivsystemet skal utvikles. Skal en la være å i så stor grad favorisere publisering på engelsk, for eksempel? Det et spørsmål en absolutt bestiller seg. Og så har vi jo de litt tøffere virkemidlene som gjelder pålegg, som jeg håper vi kanskje ikke trenger å gå til med en gang i hvert fall. Men hvordan skal du måle det da, hvis jeg kan runde av med å spørre deg det, før vi trenger å bli strenge? Nei, vil du ha 1%? Nei, altså, når dere fornøyd? Nei, vi er første omgang fornøyd hvis institusjonene tar det her skikkelig på alvor, og at vi begynner å se at den nedgangen i første omgang flater ut, og at vi ser tydelig endring. Men den bør komme fort, er vel da melding til sektoren.
Da takker vi panelet av, alle fire. Tusen takk skal dere ha, og så skal vi ha et lite temaskifte, som vi sier. For vi skal nå ha, tro det eller ei, verdens første språkpolitiske kvarter. I de to foregående debattene som vi har hatt her, har vi fått høre om språklige utfordringer eller problemer, om du vil, både i grunnopplæring, men også i høyere utdanning. Nå har vi fått med oss to direktorater her som har ansvar for å sette opplæringspolitikken ut i praksis, og vi har med oss Språkrådet også, som skal sette språkpolitikken ut i praksis. Og hva har de tenkt å gjøre? Jeg begynner med deg, Hege Nilsen, direktør i Utdanningsdirektoratet, som da er det utøvende organet, som det heter, for Kunnskapsdepartementet, for barnehage, skole og fagopplæring, og er de som setter i verk opplæringspolitikken. Og når du har hørt det som har kommet frem, om for eksempel mangel i opplæring på nynorsk, hvordan synes du strategien har fungert? Jeg har lyst til å starte med å si noe som jeg har tenkt på gjennom dagen i dag. Har du lov å svare på spørsmålet? Jeg lover å svare på spørsmålet etterpå. I forhold til betydningen av språkloven for de områdene som jeg er så heldig å få jobbe med, og det vi skal bidra til i Utdanningsdirektoratet, det er jo læring, mestring og trivsel for alle barn og unge i barnehager og skole. Og det ble snakket om språk som infrastruktur tidligere i dag, og det er klart at språk er jo infrastruktur for læring. Og det å mestre et språk og være en god, mangfoldig språkbruker er viktig for læring i norsk skole. Så vi forvalter jo gullet hos oss, og er selvfølgelig en viktig samarbeidspartner for Språkrådet. Det er sikkert alle enige om, men har det fungert? Ja, og så ser vi jo at det er utfordringer for alt det som ikke er bokmål i skolen. Og utfordringer som har vedvart over tid. Og det er klart at i skolen så er jo oppgaven, altså det er eleven i sentrum, ikke språket i sentrum. Og det er klart at gode læringsbetingelser for elevene er jo ikke samsvarende med røde streker i iPaden. Så vi har et stykke vei å gå. Mm. Hva kan du gjøre på kort sikt da? Nei, jeg tror... Jeg satt og tenkte på, jeg tror vi har en sånn type erfaring med oss fra pandemien. Fordi flere har snakket om teknologien og teknologiens utfordringer for skolen. Og en av de erfaringene vi har liksom virkelig fått kjenne på kroppen i pandemien, det er at skolen og læring, det er veldig mye mer enn en digital arena. Så en av de tingene vi må diskutere inn i arbeidet med ny strategi for teknologi i grunnopplæringen, det tror jeg handler om hvordan vi skal sette pedagogikken i førersetet for bruk av teknologi i skolen. Og på en måte ha det med oss når vi tenker både infrastruktur, men også teknologi som pedagogiske virkemidler. Og det er klart at... nynorskelevene, de har ikke stått i sentrum når man har valgt et nettbrett eller en datamaskin som ikke veldig enkelt stimulerer for god pedagogisk læring av hovedmålet ditt. Ok. Harald Nybøle, du er med i ledelsen i et stort nyopprettet direktorat for høyere utdanning og kompetanse, som også ligger da under samme departement, Kunnskapsdepartementet. Dere skal bidra til å utvikle kvaliteten av utdanning og opplæring. Etablert 1. juli, så veldig ferskt, og resultat av flere tidligere direktorat. Nå er det jo fint å være ny, ikke sant? Så kan man tenke nytt og sette i verk tiltak for å sikre fagspråk. Hva har du tenkt å gjøre? Jeg tror først og fremst så er det viktig, og noe som vi alle er enige i, er jo at norsk fagspråk er viktig for kvalitet og kvalitetsutvikling. Og derfor så tror jeg at altså dette initiativet i dag som Språkrådet har tatt, er noe som vi setter pris på, og som får denne problematikken opp og høyere opp på agendaen. Og som du sier, dette nye fine direktoratet vårt, Direktoratet for høyere utdanning og kompetanse,
vi skal i hvert fall fortsette å gjøre en del av det som vi allerede gjør, og det er blant annet å bygge kunnskapsgrunnlaget. Det er viktig, og det gjør vi blant annet gjennom rapporter. Og en annen ting som vi også gjør, og som jeg håper vi vil få en forsterkning på etter hvert, det er å se på finansieringen, og da har vi en spesiell ordning som nettopp ser på, altså den heter lærebokordningen, og den ser på rett og slett finansiering av lærebøker, spesielt da på nynorsk og samisk. For der hørte vi at det ikke var så imponerende tilstand, i hvert fall da i grunnskolen, og sikkert ikke høyere opp heller. Ja, altså det, jeg tror at det, og det som vi har sett nå for i år, så har denne lærebokordningen for nettopp å få enda flere lærebøker på både nynorsk og samisk, den blitt ytterligere forsterket. Og det tror jeg det er også et godt og tydelig signal, og det håper jeg vil fortsette. Mm. Og så vet du oss, stadig direktør i Språkrådet, du får være litt streng her også, da. Det er forvaltningsorganet for språkspørsmål, og her som i alle debatter, alle er enige om hva vi skal være, hvordan norsk er viktig, bokmål er viktig, nynorsk er viktig, og så videre. Men hva kan du gjøre som språkdirektør? Kan du være litt streng? Ja, jeg kan være strenge, og så kan jeg også tilby hjelp og bistand til de, både direktoratene som sitter her i dag og resten av staten, både i å forstå hvordan en kan løse pliktene sine i den enkelte virksomheten, og også bidra med konkrete språkressurser som kan hjelpe til og gjøre det enklere å ta det ansvaret. Men det er jo sånn at jobben må gjøres ute i det enkelte departementsområdet og ute i det enkelte direktoratet. Så det som Hege Nilsen sier om at språk er en del av infrastrukturen vår, ha det i bakhovet hele tiden, det er veldig viktig. For hvis ikke språk blir et tema i de forskjellige sammenhengene der en skal gi gode tjenester til unger i skolen og til studenter i høyere utdanning og på andre områder, så skjer det ikke. Ja, og nettopp det, Hege Nilsen, da er det jo, som du snakket om innledningsvis, tilgang på læremidler, enten det er tradisjonelle eller da digitale varianter, på skriftspråket som du bruker, enten du tilhører en minoritet eller en majoritet. Vil du si at det på en måte må på plass for at man skal lykkes med utdanningen? Jo, det er klart at infrastrukturen betyr noe, og ikke sant, vi skal bidra til at alle elever mestrer et språk, et hovedmål, og vi vet jo alle hvor viktig det er å kjenne på at man mestrer det språket man bruker til daglig. Jeg tror flere av oss har en følelse av at vi er litt mindre intelligente når vi snakker engelsk, for eksempel, fordi vi ikke har et like godt utviklet språk. Så det å tilrettelegge for infrastruktur er viktig. Men jeg tror også den bevisstheten som det blir lagt vekt på her, den må vi ha med oss både i kommunene og fylkeskommunene, som er skoleeiere, og som har ansvaret for infrastrukturen. Og du var inne på i sted i en tidligere debatt, bruker vi forbrukermakten vår på en tilstrekkelig god måte, og kanskje kan vi som nasjonale myndigheter også være en støttespiller ut mot kommuner og fylkeskommuner til å ta i bruk den forbrukermakten på en bedre måte. Se jo alle litt oppover i hierarkiet, da. Kan for eksempel dere hjelpe til med å dytte læremidler for nynorsk lenger frem. For det er jo et veldig ønske om at det skal kunne være til stede for å få nettopp den tryggheten da, rundt ditt eget hovedmål. Mm. Ja da, og vi har jo noen ordninger hvor vi er tilskuddsforvalter av ordninger som skal stimulere til nettopp det. Og så er jo vi et stort direktorat. Vi har jo mange brukere av våre tjenester, så det er klart at måten vi forvalter språket på er også viktig.
Og at både bokmål og nynorsk synlig gjennom våre ressurser for alle I barnehager og skole. Og klarspråk jo viktig for oss som offentlig etat. Og det har vi vært opptatt av og jobbet med I mange år. Og vi har innledet et samarbeid med Språkrådet om å jobbe med forskrifter til den nye opplæringsloven, også med klarspråk som utgangspunkt. Bokmål og nynorsk en ting, men som vi også har sett innenfor høyere utdanning, så det jo hele tiden dette med engelsk. Da. Og kvaliteten språkmessig i utdanning, den viktig nok? Den kan vel kanskje aldri bli viktig nok, men det som interessant å se, det jo at altså forskning viser at studenter de lærer best på sitt eget morsmål. Og nå utdanner vi jo de som går ut av høyere utdanning, de går ut til et norsk arbeidsliv. Derfor så det jo viktig at man har norsk språk I norsk høyere utdanning. Og så må vi heller ikke glemme at vi utdanner også folk og studenter til å gå ut til et internasjonalt arbeidsliv, og ikke minst da I et hverdagsliv som hvor vi omgitt av flerspråklighet. Så her må vi ha flere tanker I hodet samtidig. Det går ikke å ha flere sånne tanker. Men hvis vi griper tak I det som handler om å sikre norsk I utdanningen, hvis du også får da en litt mer sånn utfordring, hva kan dere da gjøre? Fordi dere kan jo overraske litt som et nytt direktorat og si at nei, vet du hva? Nå må vi for eksempel måle dette. Ja, og jeg nevnte innledningsvis en av de rapportene som vi har hvert eneste år, og den måler, altså det heter tilstandsrapporten for høyere utdanning. Og så det viktig å si at det er ikke bare ett eneste sett av kriterier som må bli brukt, men at altså undervisningsspråk, det som planlagt undervisningsspråk, det en av de tingene som vi ser på I den tilstandsrapporten. Og det som I hvert fall jeg synes positivt å se med det at det viser seg at det meste av undervisningen nettopp på bachelornivå, det foregår faktisk på norsk. Og så, som statssekretæren var inne på I stad, når vi da går lenger opp I gradene, så ser vi et økt bruk av engelsk, men I hvert fall at det meste av undervisningen på bachelornivå foregår faktisk på norsk, og det jo positivt. Mm. Og så har vi da vært innom universitets- og høyskoleloven tidligere, hvor det en lovparagraf om å, jeg får sitere det enda, vedlikeholde og videreutvikle norsk fagspråk, hvor vi da ser altså språkpolitikk også der inne I lov og regelverk, men det jo ikke akkurat en straffelov, så hvordan sikrer vi at ting blir fulgt opp? Nei, altså jeg tror en av de tingene som dere allerede har vært inne på tidligere I dag, det jo dette å ha et veldig tydelig mandat fra regjeringen. Og jeg synes at Hurdalsplattformen, den gir jo en veldig god indikasjon fra regjeringens side at dette noe som regjeringen ønsker å prioritere, og som de kommer til å legge vekt på. Så jeg tenker at fra vårt flotte og nye direktorat for høyere utdanning og kompetanse, som også kan bli kalt HK-dir. Jeg vet ikke hvor populært det I språkrådet, men I hvert fall den dialogen som vi kan ha både med departementet rundt norsk språk, både med departementet, men også med universitets- og høyskolesektoren selv, den kommer vi til å intensivere I tiden som kommer. Mm. Jeg vet ikke, også du blir beroliget av direktoratene. Ja, du sikkert fornøyd med hva de synes viktig, men det jo utøvelsen da, som til sjuende og sist blir lakmustesten. Ja, og det jo et viktig stikkord, for du nevnte jo dette med at veldig mye av undervisningen på bachelornivå planlagt på norsk. Mm. Men så vet vi jo at ved studiestart så skjer det da ofte et språkskifte, sånn at kurs som I utgangspunktet
var beregnet på norsk, blir byttet ut, altså at norsk da blir byttet ut med engelsk, fordi at det kanskje satt en student der som da ikke mestrer norsk. Sånn at mer harde kunnskap om hva som faktisk skjer ute i den praktiske virkeligheten, det trenger vi. Vil du helst se kanskje språk meislet inn i det direktoratet skal holde på med? Absolutt, og jeg tror jo at nettopp det med å få språk inn som en del av kvalitetsvurderingene av utdanningene vil være veldig viktig, for språk og fag henger uløseligt sammen og kan egentlig ikke frikobles. Du skal prikke det litt ekstra på skuldrene fremover? Ja, det tror jeg nok. Ja. Ok, litt å glede seg til for dere to der. Vi skal videre i programmet vi, og nå står vår nye kunnskaps- og integreringsminister, Anette Trettebergstuen, på podiet. Kjære alle sammen, kjære språkvenner, jeg er ikke kunnskaps- og integreringsminister, jeg er kultur- og jeg er språkminister. For en fantastisk dag dere har hatt. Jeg kunne jo ønske at jeg kunne være sammen med dere hele dagen, men det tillater ikke en fersk statsrådskalender. Men jeg har en innrømmelse å komme med. Jeg elsker språkpolitikk, og jeg elsker språkrådet. Ja, en av de morsomste tingene jeg har gjort de siste årene, det er å sitte sammen med min kompis Pål, som er huslingvist i Morgenbladet, og bla oss gjennom referatene til Språkrådet, og lese og diskutere Språkrådets diskusjoner om normering av forskjellige ord. Eller det å sitte der med et glass øl og raljere over hvordan det offentlige lager nye navn på diverse virksomheter som overhodet ikke klinger godt på norsk, eller beskriver hva virksomhetene driver med. Ja, og nå har jeg fått lov til å bli språkminister, så nå skal det bli vei i vellinga. Jeg er veldig glad for at jeg, selv om jeg ikke kunne være her i hele dag, fikk lov til å komme og hilse dere på avslutningen etter en dag med faglig og språkpolitisk påfyll. La meg slå fast følgende. Som kultur- og språkminister så er jeg minister for romani, romanes, for kvensk, for samisk, for tegnspråk, nynorsk og bokmål. Og det er viktig for meg å poengtere. Og hvorfor er det det? Jo, fordi språket vårt er jo det som uttrykker hvem vi er, både som individer, men også som fellesskap. Mitt språk er jo noe av det som viser andre at jeg er en dame på 40 fra Hamar, som viser at jeg elsker musikk, at jeg er svak for italiensk film, og at jeg kanskje er litt politisk nerd. Språket vårt er det som binder oss sammen, som gjør at du og jeg blir til vi, og at vi blir til oss. Det som skaper hamarsinger, nordmenn, europæere og verdensborgere. Vår evne til å kommunisere med hverandre er det som ikke bare har skapt våre fellesskap, men som hele tiden skaper, konstituerer, endrer og utvikler de samme små og store fellesskapene. Og dette kan det jo tales varmt og lenge om, men som språkminister så lover jeg å jobbe og være aktiv. For det som skjer hvis vi ikke har et aktivt forhold til språket, og ikke fører en aktiv og konkret språkpolitikk, ja, det er rett og slett skremmende å se på. Når hele Karl Johan nå skriker ut mot oss, end of season sale, eller når vi mangler ord på norsk for norske forhold, fordi at forskningen bare har foregått på engelsk, ja, så skremmer det meg. Slike eksempler ser vi overalt i samfunnet, og det finnes ingen som kommer til å stå opp for den norske språkfloraen hvis vi ikke gjør det selv. Vi er et lite og sårbart språkområde. Det å både fremme, men det å også undertrykke språk, det handler om å fremme eller undertrykke de gruppene og de folka som snakker språkene. I et samfunn som vil gi alle like muligheter til å delta, bruke ytringsfriheten sin, så er ikke språket bare viktig, det er det helt sentrale.
Og derfor må vi ha en aktiv språkpolitikk. Og jeg her I dag for å forsikre dere om at jeg kommer til å ha det I bakhodet for all min politikk. På alle mine fagområder så språk og språkpolitikk en del av det, og det sentralt. For eksempel når vi I dag står på dette flotte teatret, så kan jeg også si at I mine kulturpolitiske prioriteringer så det å lage en ny insentivordning for ny dramatikk skrevet på våre språk, en av de tingene som regjeringen varsler at vi vil gjøre. Og jeg har selvfølgelig dette med meg I arbeidet med ny boklov, som jeg satt I gang første dag på jobb. Jeg har språket med meg når jeg synes det viktig å ta kampen opp mot de globale teknologigigantene. For det også en kamp for våre språk. Et levende språklig mangfold det en forutsetning for enkeltpersoners utvikling og for samfunnets utvikling. Det en forutsetning for demokrati og for ytringsfrihet. Den nye Støre-regjeringen vi vil sikre norske språk som et vitalt, fullverdig og samfunnsbærende språk. Nynorsk og bokmål skal være likestilte språk. Som det minst brukte språket skal nynorsk fremmes og sikres gode vilkår. Mindretallsspråkene har jo et spesielt behov for vern og styrking. De samiske språkene sentrale for fremtiden til den samiske kulturen og vil være et naturlig satsingsområde for regjeringen. Arbeidet med å sikre kvensk, romani, romanes viktig, og jeg skal jobbe for gode rammevilkår, også for norske tegnspråk. Jeg hadde gleden av å møte det relativt nye tegnspråkutvalget her om dagen. Det arbeidet de gjør viktig og spennende for et lite språk. Jeg har ambisiøse mål for språkpolitikken, og sammen skal vi lykkes. For dette ikke min oppgave alene. Nei, dette hele regjeringens satsing. Jeg skal være en pådriver for at hele regjeringen, hver eneste statsråd, også kunnskapsministeren, sitt ansvar bevisst. At alle mine statsrådkollegaer bidrar aktivt til å følge opp språkloven som trer I kraft 1. Januar. At de jobber for norsk, samisk og de andre språkene som staten har ansvaret for på sine politikkområder. For språk ikke likegyldig. Det ikke likegyldig hvilket språk vi opplever verden på. Fordi språket skaper den verden vi lever I, de fellesskapene vi hjemme I, og hvem vi Kjære venner, jeg gleder meg til å samarbeide med dere. Jeg gleder meg til å jobbe tett med Språkrådet, og med alle dere som tar språk på ramme alvor. For språk alvor. Derfor har jeg lyst til å avslutte min hilsen og deres språkdag med noen ord fra den eminente, for meg lokale, Hans Børli. Skjønt jeg lærte språket mitt av vinden, som mumler rundt alle lafteknuter. Skogen som suser langs alle stier. Blodet som banker I alle årer. Så forstod de meg ikke, men jeg ga ikke opp. Jeg snakket så høyt med meg selv at menneskene var nødt til å høre det. Kjære språkvenner, vi gir ikke opp. Tvert imot, vi lover å snakke så høyt at verden nødt til å høre det. Det å ta språkpolitikk på alvor. Takk for oppmerksomheten. Og med de ordene så begynner vi jo egentlig å nærme oss finalen på denne språkdagen vi også vet oss. Vi har lært om mye som viktig, men hva skjer videre, tror du? Jo, altså nå har vi jo verdens beste utgangspunkt. Vi har en blank ny språklov. Vi har en kultur- og språkminister som står her og sier at du elsker Språkrådet. Og vi har, og vi har hatt mange fine folk med oss her I dag som både har reflektert godt og som har kommet med konkrete løfter om oppfølging som jeg har notert meg. Så ja, jeg skulle til å si, du har vel notert flittig, for det enkleste jo alltid å si at vi dette skal vi jobbe med. Ja,
Og det skal vi i Språkrådet passe på at de skal. Så her har kunnskapssektoren en kjempestor jobb å gjøre, og jeg gleder meg til å hjelpe dem med å gjøre den jobben. Hvis vi skal runde av med det du mest opptatt av, hva har du vært mest begeistret for av det som har kommet frem gjennom dagen? Jeg veldig begeistret for å høre det forskningsrådet sier om at nå skal norsk prioriteres høyere og fra deres kant også. For vi trenger norsk for å ha en god opplyst samtale og et godt demokrati, så det gleder meg stort. Begeistring. Jeg skal ikke engang prøve å lage en morsom vits med et engelsk ord på den avslutningen. Takk til alle som har fulgt oss her fra Norske Teater. Godt år, godt språkår.